Flott, da begynner vi denne frokosten. Hjertelig velkommen alle sammen til klimafrokost nummer 1 dette året. Tema er da Equinors klimaproblemer. Hvor tålmodige skal vi som eiere være? Og tusen takk til alle innledere som stiller opp, og også våken publikum sånn på morgenkvisten. Og så pleier vi alltid også å takke for maten, holdt jeg på å si, men vi sier takk til Kavlifondet, som har støttet dette prosjektet i 6 år, og som lar oss få lov til å jobbe under redaktørplakaten, sånn at vi er helt frie i forhold til hva vi gjør og ikke gjør. Og Norske Klimastiftelse er jo Norges grønne tankesmie, og vi jobber som sagt under redaktørplakaten, og velger da ofte å trekke opp en del tema som ikke alle andre trekker opp, og noen som også kan være litt ubehagelige. For eksempel hadde vi dette «Hvordan avrunde oljealderen med stil» for en stund siden, og da fikk vi flere telefoner med spørsmål om vi kunne endre titelen. Og sånn er det jo. Og dette er jo også et tema som er litt sånn, hva skal jeg si, for noen litt ubehagelig. Og i hvert fall, jeg har vokst opp sånn at Statoil, det var noe man skulle ha erbødighet for. Man skulle ikke stille spørsmål ved det. Sånn har jeg vokst opp hos min ingeniørfar. Men for 5 år siden så inviterte Klimastiftelsen til en frokost med tema «Hva vil vi med Statoil?». Og den gangen var det også mange gode grunner til å trekke opp det temaet. Selskapets fokus den gangen på fornybar energi fremstod det jeg vil kalle som laber. Og konsernsjef Helge Lund, som nettopp da hadde gått av, hadde lagt til grunn en etterspørsel etter fossil energi som ikke var forenlig med 2-gradersmålet. Og nå tar vi opp temaet igjen, og fordi klimakrisen er tydeligere, og behovet for energiomstilling er enda mer prekær, så vil jo presse mot Norge som oljenasjon, og dermed uvegelig mot staten og som er majoritetsaksjonær i Equinor, det vil øke det presset. Så er det jo sånn at vi bare har 2 timer på oss her i dag, og man kan jo nesten ikke yte et så stort tema rettferdighet i løpet av 2 timer, men vi begynner her i dag, og så kommer vi til å følge opp den tråden tettere enn det vi har gjort før. Og vi har også gitt ut et lite notat i dag som dere får på veien ut, som dere kan lese 3 artikler som drøfter dette temaet fra ulike vinkler. Så, hva bør vi som samfunn og eiere kunne forvente av et stort oljeselskap, energiselskap, der den norske stat er hovedeier i klimakrisens tid? Equinors nye klimaplaner viser at selskapet også om 15 år først og fremst vil være et oljeselskap. Anders Bjartnes kalte det med det fornybare som attåtnæring. Det falt jo heller ikke helt i god jord, men det forteller jo noe da om på en måte fordelingen av ressursen internt. Equinor forutsetter i sine planer at selskapet også om 30 år i 2050 kan produsere olje og gass. Og selskapet bruker verdier som er funnet og skapt på norsk sokkel til å farte verden rundt og lete etter ny olje og gass. Investeringen internasjonalt har kastet lite av seg. Noe er avskrevet. Og i mars så skal eierskapsmeldingen drøftes i Stortinget, men Equinor er egentlig bare nevnt med et bittelite kapittel. Tatt i betraktning at det er et såpass stort selskap, så er det kanskje litt underlig. Så da er jo spørsmålet, hvem skal ta ansvar for verdiene på vegne av oss innbyggere, som eier 67% av Equinor? Og det som gjør saken ekstra prekær er jo klimakrisa og alle de strategiske veivalgene som kommer i kjølevann av den. Og er det så sikkert at staten, og du og meg, har sammenfallende interesser med mer kortsiktige aksjonærer og selskapets ledelse? Det er et viktig og vanskelig spørsmål. Samtidig så er det jo sånn at vi har, som sagt, lært opp til å være ærbødige overfor Statoil og Equinor. Men temaene må drøftes. Og vi starter egentlig der med historikken om hvorfor Statoil ble det selskapet som det i dag er, med den voldsomme posisjonen det har fått i Norge. Forfatter Åge Borchgrevink, du kan komme opp, for du er jo en av de i Norge som har brukt veldig mange år på å grave ned i historikken og dokumenter og alt som måtte finnes som kan belyse dette selskapet. Og du skal hjelpe oss med å forstå hvorfor selskapet har egentlig forandret Norge, og også forstå de strategiske veivalgene og hva de har ført til, men også hva det kan brukes inn i en ny tid, at man kan drøfte det også. Og da DN anmeldte denne boka, så lød overskriften: «Enkelte ganger tror en ikke det en leser». Og videre: «Hvordan skal inntektene til Johan Sverdrup-feltet investeres? Hva skal man satse på? Hvordan skal man tjene store oljepenger og samtidig motvirke menneskeskapte klimaendringer? Er det i det hele tatt mulig? Bør vi gi oss snart, kanskje?
Mens en leser disse linjene, tar en seg I å ønske at boka var enda litt lengre. Og det sier litt når boka på over 400 sider. Det var favorittdelen av den anmeldelsen. Hjertelig velkommen, Åge Borchgrevink. Tusen takk. Ja, skal vi se, der jeg på denne, og jeg kan klikke meg frem og tilbake. Ja. Tusen takk, Anna. Tusen takk til organisatorene og alle som har kommet for å høre på I dag. Jeg tenker jo at min rolle å fortelle litt om dette prosjektet som jeg har jobbet med I ganske mange år. Så mange år at jeg litt sånn forsiktig med å si hvor mange, egentlig. Og prøve å trekke liksom ut noen deler av denne historien som kan være relevant I dag, slik situasjonen nå. Det spørsmålet jeg egentlig alltid får dette. Hvorfor skriver boka om Equinor? Hvorfor gjorde du det? Hvem har betalt deg for det? Og for min del, så jeg har ikke fått så mye penger av Equinor. Jeg fikk denne kulepennen her av Erik Haaland, som sitter der. Det egentlig så langt det har kommet penger til meg fra Equinor. Men for meg så dette en historie om det moderne Norge, og først og fremst en historie om makt I det moderne Norge. Så jeg ser på boka mi som en slags uoffisiell maktutredning, egentlig. Jeg jo østlending, kommer fra Oslo, har ingen egentlig nære forbindelser til oljeindustrien, ulikt veldig mange som kommer fra den andre siden av Norge. Og oljen på en måte noe som alltid har drevet og puttret litt på i nyhetene og rundt omkring, men ikke vært sånn sentral I bevisstheten. Jeg har alltid ønsket at det var en bok som på en måte litt lettfattelig og henvendende kunne på en måte fortelle historien om norsk olje. En sånn bok klarte jeg ikke å finne, og derfor har jeg prøvd å skrive den. Så dette her egentlig et sånn folkeopplysningsprosjekt, tenker jeg. Lavterskelsbok om olje. Jeg tenkte også på den som et oppspill til debatt, fordi det jo åpenbart, som Anne har sagt, og, ja, at det mye å snakke om når det gjelder både Equinor og Norge og oljen i slik vi står I dag. Sånn, jeg ga ut boken I høst, og jeg kan jo si at sånn som på folkeopplysningsbiten, så føler jeg at det har gått veldig bra. Jeg får veldig mange gode tilbakemeldinger fra lesere, og boka selger bra. Når det gjelder oppspill til debatt, så synes jeg kanskje det har vært litt mer krevende enn jeg hadde trodd, egentlig. Men dagen I dag jo et veldig bra I så måte. Jeg synes det vi skal diskutere kjempespennende. Hva vil vi med Equinor? Det ble så hersens lite det bildet der. Jeg jobbet med dette her da I 6 år. Ja, det egentlig det der som står med skriftlige og muntlige kilder, det veldig sånn cirka, fordi det var mange flere av alle. Jeg har jobbet mye I arkiver og besøkt mange steder I Norge og utlandet som relevante for historien. Jeg jo I utgangspunktet forfatter, altså skjønnlitterær og sakprosa forfatter, og jeg tenkte liksom, for å formidle denne historien, så tenkte jeg å bruke litterære grep, og det vil dere oppdage når dere leser dette her, at det mange scener og mange skildringer og mye karakterer. Og I utgangspunktet så hadde jeg en slags arbeidshypotese om at historien om Statoil som en sånn familieroman. Sånn type Buddenbrooks. Alle familieromaner skal ha 3 generasjoner, minst I hvert fall. For ellers du ikke en ordentlig familieroman, da du noe annet. Så i Buddenbrooks så på en måte historien grunnleggende sett at du har første generasjon, gründeren. Boom! Han etablerer huset I byen. Så har du den andre generasjonen. Det han som kommer og gjør huset respektabelt. I dette tilfellet her så ville det vært Harald Norvik. Og tredje generasjonen, det da alt går til helvete. Altså Helge Lund. Det var på en måte arbeidshypotesen. Da det slik at det jo ikke alltid at på en måte virkeligheten helt vil anpasses til, vil være med på de ideene og skjemaene man har I utgangspunktet.
Så boka mi ble annerledes enn det. Men jeg slutter sånn, selve boka egentlig i 2014, og så har jeg en, på en måte en epilog som trekker noen linjer videre. Slik at ja, jeg blir litt i fortiden. Hovedrollinnehaveren, altså, det er også viktig for meg at i denne boka her så er Statoil helten. Det kan høres litt rart ut, men det synes jeg var viktig på mange måter. Jeg var ikke interessert i å skrive en historie veldig utenfra. Jeg ville prøve å forstå de menneskene som jobbet i Statoil på forskjellige nivåer i selskapet, hva de opplevde, hvilke beslutninger de tok den gang de tok dem. Ikke noe prøve å gå inn der jeg føler at liksom, drama i denne historien er. Og av den grunn så ble intervjuene særlig viktig for meg i arbeidet med denne boka, og jeg tror noen som jeg har intervjuet sitter her i dag. Uansett, tusen takk til alle dem som har fortalt. Det var forbausende mange som ikke ville stå åpent fram, og flere ble anonyme jo tettere man kommer opp til nåtiden. Det er jo ikke så rart, egentlig. Men jeg synes også det kanskje sier noe om på en måte Statoils posisjon og hvordan vi snakker om olje i dag. Det er nok litt tausere nå enn hva det var tidligere. Ja, som helt tenkte jeg at også det ligger noe i identiteten. Du fanger det opp når du snakker med folk i og rundt selskapet. Og du får veldig inntrykk av dette Statoil som et litt annerledes selskap. Det har ikke denne helt tilsvarende liksom, bakgrunnen til Exxon eller BP for den saks skyld, selv om det også her en sterk gründig skikkelse, åpenbart. Det et sosialdemokratisk selskap. Det et selskap som skal forsøke å bygge landet. Det et annerledes selskap. Det et selskap med verdier. Og det ligger ganske sånn, føler jeg, fremdeles veldig i selskapet. Jeg prøver å vise et lite eksempel på det her oppe, men jeg tror den faksimilen der så blek at det vanskelig å se hva som skjer. Men det her et lite utsnitt fra internblad til Statoil som heter Status. Og helt i begynnelsen av selskapets historie, 1975, som for så vidt også kvinneåret, så drar informasjonslederen der ut til Norskall, som driver med sånn avgrensningsboring ute på Statfjordfeltet. Og hun en kvinne, og dette her på en måte banebrytende, høres litt rart ut, men det det, fordi det første gang, sies det der, at en kvinne overnatter på en borerigg. Det ble også en veldig dramatisk konflikt rundt dette, fordi det amerikanske boresjefen sa at nei, du kan ikke være her, det helt umulig. Ja, hvorfor ikke? Jo, fordi women and horses are bad luck. Der har du på en måte noe av de konfliktene som på en måte kjennetegner industrien første tiden, altså amerikanere, nordmenn, og hva man kan kalle den gamle tid og kanskje den nye tid. Men særlig dette her med at på en måte Statoil skal være et annet selskap. Jeg skred jo til denne jobben og kom jeg ganske langt utenfra. Jeg er forfatter, som sagt, og så jobber jeg i en menneskerettighetsorganisasjon som heter Norske Helsingforskomitee. Det har jeg gjort siden 90-tallet. Så noen særlige forutsetninger for å skrive denne boka har jeg vel egentlig ikke, men kanskje én. Og det at jeg kjenner en del til noen av de områdene der Statoil har engasjert seg i utlandet, hovedsak da Russland og Aserbajdsjan. Og egentlig så var det utgangspunktet for en annet utgangspunkt for min interesse for dette her, var at når jeg satt på flyene til Baku, så traff jeg hele tiden oljefolk. Og det var veldig interessant å snakke med dem, synes jeg. Og jeg tenkte også at her det en historie som ikke fortalt, altså om norske selskaper i utlandet, og hvilke dilemmaer de havner i. Og det var et av da, motivene for å jobbe med dette her. Nå kommer dere til å bli litt overrasket når dere ser neste bilde. De neste bildene, egentlig. Men jeg tenkte, altså når jeg skriver dette her, så prøver jeg også å forankre oljehistorien litt i på en måte, skal vi si, norsk kultur, da. Så jeg har sett etter oljespor i norsk kultur. Og egentlig så har jeg valgt meg på en måte, jeg har jo fire deler i boka. Det ble ikke tre. Jeg har fire deler i boka, og da det på en måte, hver av de har sin historie.
Og 70-tallets oljehistorie, det tenker jeg på da Flåklypa Grand Prix, der du har den norske geniale sykkelreparatøren. Men han har ikke penger, og så kommer den arabiske investoren, og de bygger den fantastiske bilen og vinner det store billøpet. Og det kjennetegner litt av på en måte ingeniørånden, optimismen og ja, liksom tenkningen da, kanskje rundt første del av oljealderen. Og det også ganske sånn organisk forankret i Statoils egen historie, i og med at gullfaksingeniørene hadde liksom Solan og Ludvig som sånne maskottfigurer, og hele tiden gikk rundt og mens de drev og snekret sammen moduler og siterte ja, det farlig det, og så videre. Neste historie, det på en måte da oljen blir sexy, da, kan dere si. Virker som flere her husker dette. Så på 80-tallet så er det jo forbrukerfest og olje liksom sånn sentralt da i denne i både i Norge og her, og bare sånn et sitat som kjennetegner det var Alexis som sier det at at penger ikke er alt er et elendig uttrykk som er ment å berolige de som ikke har noen. Han her, det fra en NRK-serie som ble laget av Jan Kjærstads romantrilogi om Jonas Wergeland. Forføreren, oppdageren, erobreren. Og det bruker jeg da litt sånn for å karakterisere 90-tallet og internasjonaliseringen til Statoil. Altså Norge, verden, verden i Norge er det Jonas Wergeland snakker om. Og først og fremst så har altså TV-programmet hans heter Å tenke stort. Og det kan man si at preger også Statoil, og på en måte kanskje også tidsånden litt på 90-tallet, hvor det var typisk norsk å være god, og hvor det også var litt sånn optimisme rundt dette internasjonaliseringen, det at verden, var liksom, altså, kalle krigen var avsluttet, og det så ut til å være en mulighet for å på en måte, ja, at verdiene til Statoil, skulle kunne liksom ta rot også i andre steder i verden, for eksempel i Aserbajdsjan, som jeg skriver veldig mye om, og dit Statoil kom veldig tidlig etter selvstendigheten til det landet. Den her er det kanskje ikke så mange som husker, men dette her er det velger som historien for den siste delen av oljealderen, og det er en NRK-serie som heter Mammon. Det handler egentlig, det er litt forvirrende, men det er altså en rekke menn i slips som brenner hverandres hytter og dreper hverandres sønner. Men utgangspunktet er at det er en sammensvergelse, en konspirasjon med utgangspunkt i Norges Handelshøyskole. Tidligere stjernestudenter der har inngått en allianse for å drive med sånn inside trading og kursmanipulering og så videre. Og det er denne konspirasjonen som disse journalistene avslører da. Og meningen med å liksom ta denne konspirasjonstrilleren er på en måte at på et tidspunkt på 90-tallet, rundt 2000, med privatiseringen, kanskje litt før, så blir det mer stille rundt oljen. Og det har noe med å gjøre med at Høyre og Arbeiderpartiet blir mer enige. Så akkurat som i gamle dager så var mor og far enige om sikkerhetspolitikken, så ble de enige om oljen. Samtidig så har man følelsen at selv om man ikke hører så mye, så skjer det ting fremdeles. Denne her kom ut i 2014, og det var jo samtidig med at oljekursen begynte å falle, og det kom røde tall for Statoil. Ok, jeg snakker, altså, en annen ting som er på en måte kanskje sånn hovedpoeng med å snakke, med det jeg prøver å si nå, er at allting kunne vært annerledes. Det vil si at det er alltid et rom for å gjøre ting på nytt, eller prøve å endre på ting. Og når man ser Olje-Norge nå, så kunne man kanskje få inntrykk av at det var nødt til å gå sånn, men det var det overhodet ikke. Og sånn sett så er det interessant å bare sammenligne litt med Storbritannia. Altså, vi fant jo olje på omtrent samme tid, men historiene tok veldig forskjellig vei. Og her har jeg snakket egentlig mest med sånn britiske akademikere og
slikt, som har sett litt nøyere på forskjellene da. For dem så er det jo oss som har det kontrafaktiske eksempelet selvsagt. Så til å begynne med så er det jo en av tingene som kjennetegner Norge er ekstremt høye kostnader, dårlig prosjektledelse, kostnadssprekker. Statfjord var på 70-tallet en kilde til utrolig mange avisoverskrifter over hvor mange ganger budsjettene til mobil sprakk da. Og det var også en del opplevelse av at Norge ikke hadde kontroll på leverandørkjeden og så videre. Dette var et stort tema den gang. Den ble glemt veldig fort, blant annet fordi at oljeprisen steg drastisk etter revolusjonen i Iran, noe som gjør at alle overskridelsene var inntjent i løpet av 100 dager eller noe slikt. Men britene hadde en helt andre kostnader på sin del, så det var en sånn positiv ting, kostnadskontroll for britene. Veldig mange av britene var også ekstremt skeptiske til altså den politiseringen av oljen, altså at statens rolle var så sterk og så fremtredende i Norge, og at det var vanskelig for de internasjonale selskapene å få det armslaget de angivelig da burde ha. Så dette var det de mente var på en måte negativt. Men denne siste innvendingen ble på en måte en litt teoretisk innvending, som også ble motsatt av en del liksom, fakta på bakken, for å si det sånn. Både det at de internasjonale selskapene valgte å være her, og alle de positive tingene som skjedde i Norge. Fordi det store forskjellen er at i Norge fikk du en fremvekst av en veldig stor leverandørindustri, ikke bare sentrert rundt noen steder, men spredd over hele landet. Hele den norske delen av Nordsjøen ble nok i større grad preget av teknologisk innovasjon. Og igjen etter oljen i Nordsjøen er det et gigantisk oljefond. Den britiske oljen ble på en måte brukt opp på Thatchers budsjetter på 80-tallet i stor grad. Og det de britene, eller mange av dem i hvert fall, trekker fram som den store forskjellen på den norske og den britiske oljehistorien, er Statoil. Statoils rolle som statens intermest, som da driver av innovasjon og av industriell utvikling. Ja, her har vi altså gründeren, han som plasserer huset i byen. Arve Johnsen. Veldig vanskelig å komme utenom ham. Veldig, veldig vanskelig å komme utenom han. En av de tingene som gjorde at Arbeiderpartiet og Statoil ble så sentrale var jo at selskapet ble etablert i 1972, men allerede i 1970 så skrev Arve Johnsen et notat etter at Ekofisk ble funnet i 1969, hvor han på en måte trakk veldig klart opp hva som ville være konsekvensene av dette, både for Norge, industrielle muligheter, men også geopolitisk hva det ville ha å si for Europa, at du plutselig hadde en kjemperessurs da i hjertet av Europa, eller ja, Norge er jo ikke akkurat hjertet av Europa, men ja, i Europa i hvert fall. Og det han var veldig opptatt av, han kom jo fra USA og hadde studert amerikansk oljehistorie der, var på en måte kontroll. Nasjonal kontroll over ressurser, nasjonal kontroll over industriell utvikling, for det skulle ikke bare være noe man passivt høstet fra, det skulle liksom bli, skulle skape en industri. Og disse tankene, de vant gjenklang hos enkelte i Arbeiderpartiet, særlig Jens Christian Hauge og Finn Lied, som var jo høvdinger og helt sentrale i arbeiderbevegelsen, og særlig som industripolitikere. De var på en måte gudfedrene her, og ja, jeg skal ikke gå så mye inn i detalj her, men med de to som på en måte gudfedre, så ble Statoil etablert som det operative selskapet Arve Johnsen ønsket, og ikke som det holdingselskapet. Mange, både i Arbeiderpartiet og ikke minst i Høyre, var opptatt av å ha, at du skulle ha et selskap som skulle eie, men skulle ikke drive og kludre ting til, det skulle de private få lov til. Men slik ble det ikke. Gatekamper har jeg skrevet. Den første delen av oljehistorien kjennetegnes av ekstremt mye konflikt.
Det konflikter da mellom fraksjoner i Arbeiderpartiet, der det disse tre som jeg snakker om, på den ene siden, og Jens Evensen og flere andre står på den andre siden. Det konflikter mellom Statoil og embedsverket, det konflikter mellom Høyre og Arbeiderpartiet, og det konflikter mellom Statoil og nordmennene og de store amerikanske selskapene. For dette var jo selskaper som var vant til å reise verden rundt, som var stort sett større økonomier enn de landene de investerte i, og som var vant til å spille nærmest pingpong med nasjonale myndigheter. Så det på en måte vanligvis det jo liksom du leter etter konflikt for å kunne skrive et narrativ, og her det slik at det ble for mye. Man må liksom bare ta ut noe av denne kranglingen. Men hele det forholdet til amerikanere også veldig dobbelt, fordi amerikanere de drar ikke herfra, de blir her. Når du snakker med dem, så har de stort sett bare positive ting å si om, eller ikke bare, men veldig mye positive ting å si om Norge. Først og fremst den stabiliteten at når avtalen ble inngått her, så visste du at det ville vare. Og et høyt utdannet arbeidere og et veldig kompetent embedsverk. På den negative siden så har du fagforeninger og en masse annet ræl, men det var et veldig godt forhold, og symbiotisk egentlig, hvor også Statoils første år jo å være læregutt hos amerikanerne. Statfjordfeltet ble helt sentralt, og der jobbet da Statoil sammen med Mobil. Men Arve Johnsen var en strategisk type og ønsket hele tiden å utvikle selskapet og utvikle selskapets egen kompetanse. Og særlig var han opptatt av rørledninger og et stort sånt prosjekt som Statoil jobbet på gjennom mange år, endte opp med å bli dette Statpipe, hvor den store bragden var å kunne krysse norske renner da. Så allerede på slutten av 70-tallet så kom denne rollen som teknologiutvikler veldig, veldig klart, kom det tydelig fram da i Statoils identitet. Gullfaks ble det første egne norske prosjektet. Det var altså ingeniørene gikk rundt og snakket, siterte Solan og Ludvig. Og det var også igjen dette her Statoil som et annet type selskap, et av underprosjektene i hele Gullfaks-operatørskapet, var å oversette alle mulige amerikanske oljeuttrykk til norsk. Så Universitetet i Bergen og Statoil jobbet som gjerne med dette her, da, og du fikk en manual på den størrelsen, større enn boka mi, med det oversatte altså engelske uttrykk til norsk. Jeg tenkte bare å nevne en annen sånn eksempel på Statoil som driver for teknologi. Altså den norske oppfinnelsen i siste generasjonen eller to, som kanskje har vært viktigst og ja, tjent mest penger i hvert fall, det noe som heter flerfase. Det kan virke, ja, det jo ikke så lett å, altså det høres ut som en måne som har forskjellige soler eller et eller annet sånt, men altså flerfase handler om transport av forskjellige typer kjemiske substanser i rørledninger. Hvordan du skal klare det uten å skape kaos. Det var en veldig stor utfordring gjennom oljeindustrien, fordi hvis du hadde gass, du hadde olje, du hadde væske, du hadde en masse annet sand og uhumskheter, hvordan kunne du transportere dette uten at hele greia klogget seg til? Dette var det noen matematikere som fant noen løsninger på, men alt dette, denne utviklingen av flerfase, som på en måte revolusjonerte egentlig hele offshore-sektoren, det skjedde under Statoils, med Statoil som drivhus, da, kan du si. Så det var veldig mange, en del av disse tingene her, dette jo på en måte, mye av dette her fra Arve Johnsens tid, en del ting fortsetter etterpå, så som flerfase. Men Arve Johnsen, når jeg leter i arkivene til Statoil, så det interessant å se hva man finner på slutten av hans periode. Han satt jo da fra 1972 til han måtte gå i 1987, slutten av 1987, på grunn av overskridelsene på Mongstad.
Men en av de siste brevene han sender ut, egentlig mens hele Mongstad-katastrofen under utvikling, det et brev hvor han sier at ja, nå som Kongsberg våpenfabrikk gått konkurs, ville det vært en fin idé om vi kunne slå sammen det med Statoil og også Raufoss ammunisjonsfabrikker for å kunne skape et konsern med virkelige muskler. Så det på en måte noe av liksom sånn tenkningen begynte å gå et stykke ut og en del av den skal vi si de holdningene der det vel som ligger bak at det gikk så ille som det gjorde på Mongstad. Jeg drar ikke hele den historien her. Men jeg tenkte å snakke litt om Statoils forhold til staten. Og en av de kildene som jeg hadde veldig mye glede av på mange måter, det han her, Hans-Henrik Ramm. Han ikke her i dag, tror jeg. Nei. Kunne vært her. Men han en av flere egentlig yngre høyrefolk på slutten av 70-tallet som ser problemer med Statoils rolle. Og han en av de som driver gjennom den store Statoil-reformen i 1984. Jeg ser bare noen av liksom sånn noen av på en måte de liksom overskriftene da på forholdet mellom Statoil og staten. Altså det ble jo operatørselskap det sørget Arvid Johnsen for. Men det ble også laget en norsk modell med tre selskaper, altså et helstatlig Statoil, et halvstatlig Hydro og et privat med Saga. Og så det at Statoil blir så mektig, altså i 1984, bare som et eksempel, så har de, står de for 12 milliarder eller noe slags av industrielle investeringer, mens resten av industrien står for 8. Så du har et selskap som i så stor grad kontrollerer pengestrømmene at det naturlig nok får en masse makt, kontrollerer også, kan du si, stortingspolitikere rundt omkring, og kan egentlig gjøre som det vil. Og Arvid Johnsen sier da at det ikke noe problem, fordi Statoils interesser statens interesser. Men det i flere saker hvor det kommer fram at slik det ikke. Og det derfor da Høyre går fram og reduserer Statoils andeler og skaper dette statens direkte økonomiske engasjement, altså at staten får pengene direkte. Det blir jo sett på som sånn, eller kalt for en vingeklipping, men du kan også se på det som en måte å profesjonalisere selskapet. Da. Altså gjøre det til et selskap på likere vilkår med andre. Hopp litt videre. Så på 90-tallet så kommer det historikerne lager et begrep som heter det oljeindustrielle kompleks. Det jo sånn kjent litt konspiratorisk type begrepssammensetning. Du kaller alltid et kompleks. Også. Men det har samtidig en liksom en grad av brukbarhet, tenker jeg, i og med at du har felles interesser hos på en måte en god del av både forvaltning, selskaper, fagforeninger og så videre. Og noe av den tausheten jeg snakker med skyldes vel kanskje det at folk kan liksom flytte litt fra departement til Statoil, oljedirektorat og gli litt sånn frem og tilbake. Og i disse folk kan gå fra de store partiene og til selskap og tilbake igjen. Ja, det et interessant begrep å diskutere, synes jeg. Ja, med privatiseringen så skjer jo så går Statoil på børs, og det også ytterligere liksom sånn måte å trekke seg ut av politikken da. Egentlig det jeg prøver å vise her hvordan staten slipper taket mens fremdeles eier. Med fusjonen så blir Statoil, altså i 2008 med Hydro, så blir Statoil fullstendig enerådende, ikke fullstendig, men i hvert fall på produksjonssiden, med noe sånt som 80% av virksomheten, ekstremt dominerende på norsk sokkel. Jeg prøvde å reise rundt på kysten, snakke med leverandørbedriftene, hva syns dere om det? Og alle sa, vi liker ikke det, men vil dere si det i boka mi? Nei, det vil vi ikke. Det på en måte noe av det, altså det skulle være konkurranse på norsk sokkel, det drev fram teknologisk utvikling, men nå har vi ikke en slik situasjon lenger. Ja. Så har jeg et par minutter til.
Jeg bare har noen eksempler her, og dette her litt med på en måte hvordan Statoil tenker om sin rolle I Norge. Svært stort I et lite land vil I fremtiden være ønskelig for selskapet ikke å ha høy profil. Mye viktigere å profilere seg I de riktige sakene, I de riktige mediene, I de riktige, viktige målgruppene. Så det det straight from the horse's mouth, for å si det sånn da, ikke sant? Altså dette her har å gjøre med en ubåtstrategi, hvor du på en måte går under overflaten og prøver å sette premisser, prøver å påvirke de riktige. Dette her på en måte litt av hva vi ser nå. Og av den grunn så skriver jeg I boka mi om Statoil som den femte statsmakt. Det kom en del kritikk av eierskapsmodellen I forbindelse med oppslag I DN I høst etter boka mi om at de 800 milliardene som investert ute siden privatiseringen, nesten 20 år, har gitt antagelig null avkastning. Da. Så jeg tok opp det, og på politisk kvarter var jeg mot en dame som jeg vel kan si var en del av det oljeindustrielle kompleks, og hun syntes det var utrolig dumt å komme og snakke om det. Jeg syns på en måte bare sitatet litt godt for å si hvor vanskelig det å prøve å snakke om disse tingene. Ja. Det jeg egentlig ikke får tid til nå, men som kanskje Anne kan stille meg spørsmål om, dette her. Og det internasjonaliseringen. Her ser du Harald Norvik sammen med John Brown og David Simon fra BP. Fordi fra 1990 så går Statoil ut. Jeg synes denne lille greia her fra en kartlegging av lederne I Statoil I 91 ganske interessant. Der står det for eksempel, har du jobbet utenfor Europa, USA? Og der det bare 7 av 38 som har gjort det. Så forutsetningene for å gå ut var vanskelige, for det var akkurat I land utenfor Europa og USA hvor Statoil endte opp. For å snakke litt om dilemmaene de kom opp I. Dette her en sånt fra en sustainability report som kom ut I 2003, hvor spørsmålet is it possible to do business in a corrupt countries without becoming corrupted? Ja, selvsagt, svarer Olav Fjell der, samtidig med at han jo I ferd med å måtte gå på grunn av en korrupsjonsskandale I Iran. Jeg tror at liksom, kort oppsummering så svaret at nei, det ikke mulig. Det ikke mulig. Statoil selv sa det litt I forbindelse med en sånn indre runde de hadde på Angola. Dette her José Eduardo dos Santos, president I Angola over veldig lang tid, utdannet I Baku I Sovjetunionen, og det blikket der litt sånn KGB, tenker jeg da. Men Statoil sier at vi kan snakke om korrupsjon på tre nivåer. Du har på en måte å gi en femmer til en politimann, du har å gi en million for når du inngår en kontrakt, og så har du den store korrupsjonen, og det når staten kapret av en elite som tar alle de store pengestrømmene, men alt skjer på en måte innenfor lover og regler. Det Angola. Ja, et litt stiv Helge Lund her, en annen KGB-mann. Vi kan kanskje snakke om dette her senere, eller? Ja. Fordi jeg prøvde å tenke litt på internasjonaliseringen, og har eier og selskap samme interesser, som du jo spurte om. Og bunnlinjen da jo at de har jo ikke kastet av seg så mye penger. Statoil vil jo være uenig I dette her, det vil si at det vi har der ute verdt mye mer, så I realiteten så har vi tjent penger, og vi kommer til å tjene veldig mye penger fremover. Og det kan jo være. Men det har de også sagt I 30 år, og forløpig så ser det jo ikke så fett ut da. Og så det andre ting hvor jeg tenker på at vi, altså norske stat som eier, interessert av kamp mot korrupsjon, kamp for menneskerettigheter og... og for klima. Og Statoil på forskjellige måter har en tvilsom rolle også på de feltene. Jeg nevner API og APA og sånt her. Det bransjeorganisasjoner som ganske kjent for å... Jeg synes på en måte det et viktig poeng da, at selskapene selv stort sett har sier at de slutter seg til Paris eller opptatt av klimautslipp og forsøker å begrense det på og så videre. Samtidig de medlemmer av bransjeorganisasjoner som gjør alt det skittende arbeidet for dem. Egentlig. Det en modell du ser. API, det USA. APA, det Australia. Men på en måte det en sånn modell som grei å vite om når vi snakker om klima og oljeselskaper.
Det rett og slett for å rett og slett bare kuppe det nærmest. Jeg bare avslutter med den der, fordi der har boka mi reist til Australia. Så nå den der, men noe leteboring blir det visst ikke der ute, etter hva jeg har hørt. Vi kunne jo egentlig hørt på deg hele dagen. Det er klart vi kunne det. Så du kan jo komme igjen, så kan vi ta det som en føljetong. Men en ting jeg bare plutselig kom på da jeg satt her, og det dette, denne voldsomme informasjonsavdelingen som Equinor alltid har hatt. Den har vi her også, ikke? Og i 1991, jo jeg tror det flere. I 1991 så var jeg ungdomspolitiker, og klarte å uttale meg da om at jeg var skeptisk til gasskraftverk. Men da ble jeg innkalt til kontoret i Stavanger. Og måtte sette meg på fly sammen med hele sentralstyret der jeg var leder, og være på møte i Stavanger og bli fortalt. Og dette opplever vi også ofte når vi har debatter som går i tilknytning til Equinor, at man blir kalt inn. Det var nylig to stortingsrepresentanter som skulle være med på Norsås, som da ble kalt inn til Equinor for å liksom diskutere igjennom det de skulle da de drøfte. Og dette er jo noe som er litt uvanlig. Det er ikke så veldig norsk, ikke sant? Så dette er litt sånn, har du vært borte i dette... Jeg vil jo si at altså jeg fortalte jo selskapet hva jeg jobber med, og de har vært stort sett veldig hjelpsomme, blant annet noen av de som sitter her. Men det har vært noen problemer også, blant annet med tilgang til arkiver. Så jeg sendte inn noen forespørsler om tilgang til arkiver, og så når jeg ikke hadde fått svart på et år, begynte jeg å lure på hva som skjedde. Så da måtte vi rett og slett altså, forsøke å presse dem litt fra Kagge Forlags side, eller bare spørre. Så jeg fikk tilgang til noe, men veldig mye fikk jeg ikke tilgang til. Så det er jo et tips til alle forskere som da har denne tilgangen, å se på Statoils utenlandsarkiver. For de fikk ikke jeg lov til å se på, det er sikkert en grunn til det. Men jeg opplevde å bli fintet ut egentlig, fordi altså, de sa jo, men vi er et åpent selskap, det er vår verdi. Så derfor er vi alltid velkomne, altså vi stiller, vi hjelper journalister som kommer fra et større redaksjoner, eller akademikere som kommer fra akademiske institusjoner. Men hvem er du? Mm. Så jeg følte at liksom som, ja, de liksom teknikaliteter da, ble brukt for å begrense tilgangen min. Men likevel så har du skrevet en lang og veldig god bok, så jeg tror du selger den også her i dag, bak i salen, kan det stemme? Det kan stemme. Vi har ikke noe køtt av den, så det er bare for din egen inntekt, så ja, da kan du jo signere hvis du vil. Tusen takk, det er mulig, jeg giver deg opp igjen her etterpå når vi skal snakke litt sammen. Flott. Takk, takk skal du ha. Så er det jo sånn at hvis, altså i den siste tilgjengelige årsrapporten til Equinor, så står det at man er da engasjert med leiting i 21 land. Og nå hørte vi vel at de skulle ut av Australia, så da er det kanskje 20, kanskje ting har skjedd også på veien siden forrige årsrapport, den neste kommer jo ganske snart. Men så er det jo sånn at hvis alt kull, all olje og all gass som produsentland planlegger å utvinne blir brent, da når vi jo ikke Paris-målene. Det viser rapporten The Production Gap, som blant annet Cicero Center for klimaforskning har vært med på å utarbeide. Du kan komme opp, Bårdland. Og likevel så brukes det altså veldig mye penger rundt om i verden til å leite etter nye ressurser. Og da blir spørsmålet, er det riktig å bruke store summer på dette i den tiden man er inne i nå? Kunne man ha satt de pengene i arbeid på noe som på en måte er det man skal ha når man har løst klimaproblemene? Og forsker Bårdland, du jobber jo også da ved Cicero Center for klimaforskning, og du skal forklare oss hvor mye olje, gass og ikke minst kull vi har påvist som ikke kan brennes om klimamålene skal nås. Det skal jeg. Så dette blir et lite sprang fra det vi har vært gjennom nå. Jeg har anmeldt boka til om Statoil, så jeg vil absolutt anbefale å lese en fascinerende historie, men det jeg skal snakke om nå er ikke Equinor, og ikke egentlig norsk klima- eller oljepolitikk direkte heller, men mer de på en måte rammene som jeg tenker at disse diskusjonene bør foregå innenfor. Og det denne rapporten som Cicero har vært med å lage, sammen med FNs miljøprogram UNEP, Stockholm Environment Institute og flere andre, har å si om det. Og utgangspunktet her er jo at vi nå har Parisavtalen, som setter et veldig tydelig benchmark for klimapolitikken globalt, og med målet om å holde den globale temperaturstigningen godt under 2 grader, og tilstrebe å holde den under 1,5 grad.
Når vi per i dag allerede på omtrent 1 grads oppvarming, så det selvfølgelig en kjempeutfordring. Og det vi vet, og har visst siden Parisavtalen ble vedtatt, at dagens klimapolitikk og de målene som de enkelte landene har satt for å redusere sine utslipp fremover mot 2030 og 2050, tar oss ikke til en verden der vi begrenser oppvarmingen til 2 eller 1,5 grad. Og dette har vært dokumentert hvert år siden i hvert fall 2013 I en rapport som FNs miljøprogram UNEP har gitt ut, som heter The Emissions Gap Report, altså som dokumenterer da det som de kaller for utslippsgapet. Og det det som da illustrert I den figuren her, som litt sånn kompleks og har litt for mye info kanskje. Men det den veldig enkelt forklart viser altså avstanden mellom hvordan utslippene må utvikle seg hvis vi skal ha god sjanse for å nå et 2-graders mål eller et 1,5 grads mål. Her har de også slengt på et 1,8 grads utvikling. Sammenlignet da med hvordan man kan regne med at utslippene utvikler seg dersom dagens klimamål innfris. Og det det som da heter unconditional NDC scenario, som da hvis alle land gjennomfører det som de har lovt at de uansett ønsker å gjøre av utslippskutt under Parisavtalen I disse NDC-ene, altså de nasjonalt bestemte bidragene som det man forpliktet til å melde inn til Parisavtalen. Og så det noen land også som har sagt at gitt visse betingelser så kan de øke disse målene etter hvert, og da kommer vi på det som heter conditional NDC scenario. Og det vi ser at det tar jo utslippene ned I forhold til hvordan de ellers ville ha utviklet seg. Så klimapolitikk virker, men det viser også at det et veldig langt stykke å gå før vi nede på den typen utslippsutvikling som I tråd med et 2-gradersmål. Og det altså dette gapet, disse manglende utslippskuttene, som har vært veldig godt dokumentert. Så vi vet og har visst lenge at på en måte det man kan kalle for planlagte utslipp av klimagasser, altså det som ligger I landenes klimamål og klimaforpliktelser, ikke I tråd med de overordnede målene I Parisavtalen om 2,5 grads oppvarming som et maksimum. Hva da var på en måte spørsmålet vi stilte oss I denne rapporten som vi har lagd, med planlagt produksjon av fossil energi? Hvordan går det overens med de overordnede målene I Parisavtalen? Og det var da utgangspunktet for den rapporten som kom I fjor høst, som heter The Production Gap, da I motsetning til The Emissions Gap, og som ser på planlagt produksjon av kull og olje og gass. Utgangspunktet for hvorfor det kan være interessant å se på det, at det har vært en økende interesse de siste 10 årene, vil jeg si, for å se på hvilken plass produksjonssiden har I klimapolitikken. Altså tradisjonelt, siden Kyoto-protokollen, så har det på en måte vært vanlig å innrette klimapolitikken først og fremst mot etterspørselssiden og forbruket av kull og olje og gass. Men det har blitt mer og mer diskusjon det siste 10 året om også produksjonen. Egentlig siden vi fikk dette såkalte karbonbudsjettet, som viste veldig tydelig at det en mismatch mellom på en måte, det vi har av reserver av fossil energi og det som mulig å brenne innenfor et 2 eller 1,5 grads mål. Har man fått et sterkere fokus på produksjonssiden, og mange har påpekt også den økonomiske risikoen som dette her utgjør, at vi har store selskaper som som har altså verdier basert på bokførte reserver av fossil energi, som kanskje ikke vil kunne utvinnes innenfor en utvikling som forenlig med de overordnede klimamålene. Så det vi gjør I denne rapporten å se på planlagt produksjon av fossil energi, planer og prognoser får jeg si da, for fossil energiproduksjon I mange av de største produsentlandene. Den typen tall ikke tilgjengelig for alle, så vi har supplert da, med prognoser fra IEA og andre tall som tilgjengelig. For å kunne danne oss et på en måte aggregert bilde av produksjonsprognoser fram mot 2030 og 2040. Og da sammenligne dette på samme måte som FNs miljøprogram har pleid å gjøre I Emissions Gap Report med det forventede forbruket av
fossil energi I scenariene som FNs klimapanel har samlet fra mange forskjellige modellgrupper som viser mulige veier mot et 2-graders mål og et 1,5-graders mål. Så det altså veldig parallelt med tilnærmingen I denne emissions gap report, men da med produksjon og forbruk, men da med produksjon av fossil energi og ikke utslipp I fokus. Og resultatet veldig overordnet jo ikke overraskende at på samme måte som vi har visst at vi har et utslippsgap, altså et stort gap mellom planlagte utslipp og en nødvendig bane for å nå klimamålene, så har vi også et stort produksjonsgap, altså en mye større planlagt produksjon av fossil energi enn det som forenlig med en 2- eller 1,5-grads bane. Det som kanskje interessant at gapet mellom altså produksjonsgapet større enn utslippsgapet. Altså det enda større avstand ned til klimamålene hvis du ser på planlagt produksjon av fossil energi enn hvis du ser på klimamålene og dagens klimapolitikk. I 2030 så altså planlagt produksjon her regnet I om til klimagassutslipp omtrent 50% større enn det som forenlig med en 2-graders bane, og dobbelt så stor som det som forenlig med en 1,5-graders bane. Og gapet fortsetter altså å øke da fram mot 2040. Går vi litt mer detaljert inn I tallene, så ser vi jo også at gapet klart størst når det gjelder kull og planlagt kullproduksjon. Og det jo selvfølgelig fordi både I et 2-graders scenario og et 1,5-graders scenario så må produksjon og forbruk av kull falle dramatisk på veldig kort sikt for at det skal være mulig å nå målene. Og det som man kan se her jo at, som litt interessant, at det ikke all verdens forskjell her på en 2- og en 1,5-graders bane, altså uansett om du sikter mot det. Det mest eller minst radikale på en måte enden av spennet I Parisavtalen, så det veldig kraftig kutt I kull som nødvendig, mens da planlagt produksjon forventes å øke og flate ut litt fremover. Så kullproduksjon altså 150% større I vår analyse enn I en 2-gradersbane allerede I 2030. For olje og gass så ser vi at gapet mye mindre. I 2030 16% og 14%. Men det som litt interessant å merke seg at der hvor da kull flater ut fram mot 2040, så fortsetter gapet å øke for olje og gass til da henholdsvis 43% og 47% for 2 grader I 2040. Mye større for 1,5 grad. For både når det gjelder olje og gass, så er jo da forskjellen I forbruk mellom en 2-graders bane og en 1,5-graders bane ganske betydelig. Så det selvfølgelig et forbehold som viktig å ta knyttet til disse tallene, og vi veldig klare på at dette er første gang denne rapporten lages. Tanken å oppdatere den årlig og forbedre metodikken etter hvert. Men altså, dette har den viktige forskjellen fra for eksempel de tallene som det Internasjonale Energibyrået legger frem hvert år, I det at dette baserer seg på offisielle planer og prognoser fra myndigheter I fossilproduserende land. Så det ikke en markedsanalyse eller en på en måte egen energimarkedsmodell. Og det klart at den typen offisielle planer og prognoser ikke tilgjengelige for alle land, og der de tilgjengelige så kan de ha svakheter. Hvis vi går tilbake I tid og ser på hvordan oljedirektoratet har prognostisert norsk oljeproduksjon, så ser vi at den gjennomgående har vært veldig konservativ, for den har alltid vist et fall litt frem I tid, som så har vært brukt da, som et argument politisk for å øke virksomheten på forskjellige måter, sånn at man har klart å unngå det fallet, ikke sant? Så der underdriver man potensielt litt, mens I andre land så kan man ha politiske forhold som gjør at man får en motsatt effekt, og at man kanskje mer optimistisk enn det kan være grunnlag for. Så den typen svakheter finnes I disse tallene, men vi tenker likevel at dette på en måte et uttrykk for hva land planlegger for, ønsker eller ser som mulig og realistisk å gjennomføre av produksjon av kull, olje og gass, og derfor det på en måte viktig å være oppmerksom på, fordi det da kan legge føringer for klimapolitikken. Og det på en måte det to liksom innfallsvinkler til hvorfor det viktig å være oppmerksom på dette produksjonsgapet. Det ene at det å planlegge for en større produksjon enn det som forenlig med klimamålene kan I
neste omgang bidra til å gjøre det vanskelig å nå de målene, altså det kan hindre nødvendig omstilling. Det kan være ulike typer sånne lock-in-effekter det jeg snakker om, at man fortrenger andre næringer og satsinger gjennom offentlige budsjetter, offentlig tilrettelegging, investeringer I infrastruktur, dreies mot disse bransjenes behov framfor andre typer investeringer som hadde gjort det lettere å nå klimamålene. Det kan også være effekter knyttet til på en måte næringenes politiske makt I en del land som på en måte vanskeliggjør klimapolitiske tiltak og gjør det vanskeligere å komme ned mot en utslippsbane som forenlig med med de overordnede klimamålene. Her jo dette begrepet om det oljeindustrielle kompleks ligger på en måte I bakgrunnen, og jeg synes jo liksom ikke at man skal overdrive det konspiratoriske det. Det var vel Francis Sejersted som kom opp med begrepet, så da han liksom ikke den fremste konspiratorikeren, kanskje. Det viser noe av det som veldig godt kjent fra forskningslitteraturen om på en måte fossilindustriens bånd til politikkutvikling og til på en måte politisk makt I mange deler av verden. Så den andre innfallsvinkelen da dette med økonomisk risiko, som jeg ikke skal si så veldig mye om, men det klart at det veldig åpenbart at hvis du planlegger for en produksjonsutvikling som veldig mye større enn det som I tråd med de overordnede klimamålene, så vil du ende opp med en veldig stor overkapasitet og feilinvesteringer dersom klimapolitikken faktisk strammes inn om man mener alvor etter hvert med å nå målene i Parisavtalen. Og det jo den typen diskusjon som til en viss grad har på en måte skapt debatt I finansmiljøer, som også til en viss grad, tenker jeg, har skapt debatt I fossilindustrien også. Men det klart at for Norge og for på en måte oss som eiere av Equinor, så jo på en måte begge disse aspektene viktige. Hva gjør man da, når man vet at man har et produksjonsgap, altså en mye større planlagt produksjon enn det som forenlig med klimamålene? Jeg skal ikke si så veldig mye om det, rett og slett fordi det ikke noe som denne rapporten kommer med noe svar på. Det ikke noen enkle og riktige svar på det, det en politisk diskusjon. Men hvis utgangspunktet på en måte at klimapolitikken på et eller annet vis vil redusere produksjonen av fossil energi, og noen ressurser som følge av det vil måtte bli liggende urørt og uutviklet, så kan man på en måte tenke seg ulike tilnærminger til det spørsmålet på en akse mellom en liksom helt markedsstyrt tilnærming og en helt politisk styrt tilnærming. Der du på den markedsstyrte siden vil ha det som egentlig har vært Norges dominerende tilnærming, altså norske myndigheters dominerende tilnærming til dette spørsmålet, at du på en måte viderefører en klimapolitikk med tiltak utelukkende rettet mot etterspørselen. Tidligere klima- og miljøminister Vidar Helgesen sa det veldig sånn tydelig på Twitter en gang, hvor han sa at liksom Norge, det ingen land som gjør mer enn Norge for å undergrave etterspørselen etter olje og gass, eller etter olje, gjennom da elbilpolitikken, var det han snakket om da. Men vi på en måte, vi skal fortsette å produsere så lenge det et marked der. Og det selvfølgelig en tilnærming, å tenke vi går på etterspørselen, og så vil på en måte markedet styre da hvilke ressurser det som utvinnes, og hvilke som vil bli liggende I bakken. Mens du på den helt andre ytterkanten har en tanke om en liksom fullstendig styrt avvikling av fossil energiproduksjon, som det også tas lore for fra miljøorganisasjoner, noen politiske aktører. Men så har du på en måte et helt spenn imellom her, ikke sant? Hvor du kan tenke deg da at du primært ser for deg en markedsstyrt tilnærming, men hvor du på en måte går inn og reduserer insentiver til fossil energiproduksjon eller insentiver som kan bidra til overproduksjon per I dag. Det kan være snakk om subsidier på produksjonssiden, skatteforhold og den typen ting. Forskjellige typer tiltak for å begrense finansiell risiko ved fossile investeringer, for eksempel knyttet til informasjonskrav og disclosure og sånt. Det har vært konkrete forslag om redusert utvinning gjennom forskjellige typer kompensasjonsordninger, både mer sånn teoretisk på et globalt nivå, har blant annet norske økonomer argumentert for at det kunne vært en modell I klimapolitikken, men også helt konkret har land som Ecuador for eksempel kommet med den typen forslag.
Du kan se for deg at du stopper produksjonen i enkelte områder, altså en type sånn klimavern der du på en måte der du avgrenser eller setter begrensninger på virksomheten i noen områder der det også andre hensyn som på en måte tilsier at det kan være fornuftig å unngå produksjon. Så rapporten går gjennom en del av disse forslagene og tilnærmingene, men har ikke noen på en måte klare anbefalinger her, men jeg synes det likevel viktig å si og ta med at dette på en måte ikke noen sånn teoretisk øvelse, fordi det gjennomføres mange av denne typen begrensende tiltak på fossil energiproduksjon allerede i dag. Dette ikke fra vår rapport, men fra en helt fersk studie som kom nå for et par uker siden, som identifiserte over 1300 ulike initiativ for å begrense fossil energiproduksjon av klimahensyn i 106 ulike land i løpet av de siste 30 årene, som viser en veldig sånn tydelig vekst i løpet av det siste 10 året i den typen tiltak. Noen land har innført moratorium eller forbud mot ny produksjon, ofte da i kombinasjon av ulike hensyn, altså at klimahensyn kan være en del av det, men at du også har forskjellige typer markedshensyn som støtter opp om det. Noen få land har også meldt inn redusert avhengighet av olje- og gassproduksjon som en del av det de ønsker å oppnå i sitt nasjonalt bestemte bidrag, sin NDC, under Parisavtalen. Og noe av poenget med hvordan Parisavtalen utformet er jo nettopp at den er veldig bred, den gir rom for landene til å si selv og melde inn selv det de ser på som deres viktige bidrag i klimasammenheng. Og noen da, spesielt olje- og gassavhengige land, har på en måte satt det som en del av sin klimastrategi, at de ønsker å diversifisere økonomien sin og melde inn det som en del av sitt Paris-mål. Helt avslutningsvis, så er det klart at mange av disse posisjonene på dette continuumet som jeg viste, kjenner vi jo igjen fra den norske oljedebatten. Og som sagt, så går ikke denne rapporten inn i det. Hvis vi ser på de tallene som vi legger til grunn for Norge, som vi har hentet fra oljedirektoratet, så viser jo det at, ja, som jeg var inne på, at norsk produksjon vil falle fremover, selv om økningen er jo nok så stor de aller første årene. Og vi går heller ikke inn i den debatten som er der om på en måte ulike grunner til at Norge bør eventuelt fortsette å produsere eller stenge ned. Det kan være gode grunner til at det er akkurat Norge eller akkurat Equinor som på en måte bør være de som fortsetter å produsere den oljen og gassen det tross alt er behov for og rom for fremover. Likevel så vil jeg si at jeg synes det har vært veldig slående i arbeidet med denne sammenstillingen av på en måte data fra ulike store produsentland, og se at det er jo helt parallelle argumenter som er veldig gjenkjennelige fra den norske debatten, som går igjen i nesten alle de landene vi har sett på. Altså, alle land kan selvfølgelig komme opp med gode argumenter for hvorfor det er akkurat de som bør levere den oljen og gassen som det er behov for fremover. Så det jeg tenker at denne rapporten først og fremst viser er at den typen argumenter kan alle ha hver for seg, men hvis du altså legger sammen de planene som ligger der for produksjonen de neste 10-20 årene, så går det ikke opp. Og det er på en måte det som må være utgangspunktet når vi skal diskutere hvor vi går i norsk oljepolitikk og med Equinor. Hjertelig takk, Bård. Den rapporten finnes jo på hjemmesiden til Cicero, der kan den lastes ned, og du kommer tilbake til oss senere. Du blir jo her også nå, og folk kan snakke med deg litt etterpå. Takk skal du ha. Da skal vi videre til redaktør Anders Bjartnes i Energi og Klima, du kan komme opp her. I vårt nye notat om Equinor som dere kan ta med dere når dere drar etterpå, så skriver du at verden trenger jo energitjenester, de trenger jo egentlig ikke olje og gass. Og det er kjernen i den strategiske utfordringen som Equinor og andre store oljeselskaper står overfor nå. Det skal du dra oss igjennom, og så skal du kjapt gi oss en slags kjapp oversikt over hvilke muligheter staten som eier har til å enten, ja, ikke styre Equinor, men komme litt mer inn i, ja. Det er helt riktig. Jeg skal bare gi et oppspill til en diskusjon om eierskapet, og så skal jeg understreke den fundamentale utfordringen som jeg mener at hele oljesektoren, oljebransjen, står i. Og utgangspunktet er jo, som vi har vært innom, Equinor er Norges største og mest verdifulle selskap. Over 20 000 ansatte, aktivitet i mer enn 30 land. Og selskapet har tjent oss godt, som det pleier å bli sagt. Ingen tvil om det. Og nettopp fordi at Equinor er så viktig for Norge, og det er staten, altså oss, som er majoritetseier, så er det viktig at landets fremste folkevalgte, Stortinget, politikerne,
engasjerer seg I spørsmålet om, om hvordan Equinor-eierskapet blir utformet og utøvd. Og dette handler jo ikke om sånn at liksom, stortingsrepresentanter skal detaljstyre selskapets drift, men retningen og tempoet I selskapets utvikling, det må politikerne kunne mene noe om og kunne debattere I det offentlige rommet. Så skal jeg da si noe som kanskje altså, høres sprøtt ut. Høres, sant, hva har gutten røyka på morgenen? Men det altså sånn at verden ikke etterspør olje og gass. Verden trenger ikke olje og gass. Verden trenger energitjenester. Og med da det utgangspunktet at vi da brenner nå og bruker 100 millioner fat olje om dagen, så høres det kanskje litt corny ut, men det like fullt I sannheten. Det ingen som trenger olje og gass. Det vi trenger, det varme, lys, biler og busser og alle mulige energitjenester som må produseres uten utslipp. Og dette kjernen I utfordringen, I den strategiske utfordringen som Equinor og andre oljeselskaper nå står oppi. Og vi vil se det på område etter område at oljen og gassen og kullet kommer til å møte konkurranse ved at energitjenester kan produseres billigere og bedre på andre måter. Teknologiutviklingen driver kostnadene ved nye nullutslippsteknologier ned. Politikk og reguleringer driver kostnadene ved bruk av olje og gass og kull opp. Og når linjene krysses, så det game over. Da det ingen vei tilbake. Og det mest slående eksempelet på dette, det elbiler I samspill med solceller. Det den klareste case på hvordan dette her henger sammen. Og da kan vi se på den gamle verdikjeden. Altså den som fortsatt dominerende, men dette før. Oljen hadde monopol. Den måtte finnes, fraktes, raffineres og distribueres før den ble brent I en ineffektiv forbrenningsmotor. Og først da kunne den energitjenesten, altså leveranse av personbilkilometer, bli levert. Kostnaden ved bruken altså definert av oljepris pluss avgifter og nå ca. 15 kroner per liter I Europa. Og det betyr at en halvgammel bil som bruker 0,75 liter per mil, den trenger 1125 liter for å kjøre 15 000 kilometer. Og det koster altså 16.875 kroner I året med en bensinpris på 15 kroner. På tre år så har det brukt 50 000 kroner I diesel. Eller bensin. Dette den gamle måten å gjøre det på. Den nye måten det elbiler og solceller på taket. Og det så fundamentalt, for det truer altså oljens monopol i dette tilfellet da, personbiltransport. Dette mye enklere. Solceller på taket. De lager strøm. Du plugger ledningen I veggen, og bilen lades, og så kan du kjøre. Og for 50 000 kroner så kan du kjøpe da, 17 kvadratmeter solcelletak, som I Larvik produserer 3000 kWh, og I Marbella 6000 kWh I året. Og med Larvik-eksempel så kan du kjøre en Nissan Leaf 15 000 kilometer. I Marbella kan du kjøre to. Og det betyr at du I løpet av tre år har betalt ned den investeringen I Larvik og på halvannet I Marbella. Og så kan du kjøre gratis I 20 år etterpå. Dette case her gjør at den energitjenesten du da trenger, altså I form av personbilkilometer, kan leveres mye, mye billigere og mye renere i den nye enn I den gamle modellen. Og så dette et eksempel. Det altså selvfølgelig, du må ha strømnett, og det kan være priser, det ene og det andre, men det fundamentale I det, at den nye måten å gjøre det på, altså elbilen, mye billigere enn den gamle bilen å drive, det ingen tvil om. Og så, hva betyr dette her? Jo, det betyr at kombinasjonen av klimapolitikk og ny teknologi, den driver oljeselskapene inn I en fase der de enten må endre seg dramatisk eller innse at det går mot slutten. Og de mindre selskapene, de kan på en måte pumpe opp olje så lenge det går, og så legge ned og dele det som igjen av penger til aksjonærene sine. Det helt greit. Det en modell vi kommer til å se fra de mindre selskapene. De store, de kan ikke det. De har tusenvis av ansatte. De må omstille seg I grønn retning. Vi ser at det begynner å skje, og hvis de ikke gjør det, så det altså de neste 20 årene en sammenhengende nedbemanningsprosess. Og alle som har jobbet I bedrifter der det foregår nedbemanningsprosesser, vet at det ikke noe ordentlig hvis du ikke har noe annet å på en måte si at okay, det kommer noe nytt her på den andre siden. Og skal de være med på dette,
så må de altså investere, oljeselskapene, de må investere I produktion og distribution av energitjenester som har nullutslipp. De kan gjøre dette her, hvis de vil, men hvis de ikke gjør det, så mener jeg at da det kroken på døra. Ok, og så, hva slags alternativer har da staten i her? Vi skal dra gjennom kort, at vi har ikke tatt stilling til hva som vi mener best, eller, ikke sant? Og det litt sånn at noen partier kan finne noe her, og andre partier kan finne noe der. Så det liksom en meny av alternativer da, for å gå løs på dette. Ok, vi har status quo. Ingen endring I eierskap, fortsett som nå. Olje på norsk sokkel fortsatt ryggraden, fortsatt olje og gass internasjonalt, gradvis vekst I fornybar energi. Det baseline. Så har vi alternativ 2. Det kan vi kalle for Ørsted-modellen, som da et modell fra danske Ørsted, som I 2007 bare fikk 6% av selskapets inntekter fra fornybar energi. I 2018 kom... og nå omvendt. Nå det omvendt. I 2018 var det kun 6% som ikke kom fra fornybar energi. Olje og gass solgt ut, og dette jo var et lite filleselskap som Equinor kunne ha spist til frokost. Nå det vært nesten like mye penger. Vi kan ikke gjøre akkurat det samme, men vi kan tenke oss en lignende runde. Mye større investering I fornybar energi, eller større utbyttebetalinger. Da. Så har vi da alternativet selv Equinor utland. Det kan være gode alternativer å beholde Equinor Norge, statlig kontroll, mer grunnrent gjennom utbytte. Og så kan en skille dette ut og børsnotere det på et eller annet vis. Motargumentet at det kompetansemessige fordeler ved å være både I innland og utland. Neste, skille ut Equinor Grønn. Altså splitters Equinor olje og gass og Equinor Grønn. Ha en utbyttefest I Equinor olje og gass, mens Nordsjøen tømmes, og ekspandere I Equinor Grønn. Og så her et kompetanseargument imot. Men det et argument for å slippe konkurranse internt mellom olje og gass og fornybar energi. Så kan vi styre gjennom å si nei til nye utvinningslisenser og gjøre noe med oljeskatten og lage klimavern I Barentshavet og sånne ting. Og ta det på den måten og samtidig da drive utbyttehøst, eller altså grunnrentehøsting som mest mulig, mens vi da på en måte bygger dette ned. Og så har vi da Høyre-modellen som ingen tør å snakke om, nemlig å privatisere og reinvestere. Og da kan man jo se for seg at du enten kunne solgt alt, altså staten kan I prinsippet selge seg ut av alt og frigjøre alle de penger som kan investeres I andre ting, eller en mer, skal vi si, norsk modell, som kanskje kunne være å selge seg ned til 51%, og sitte igjen da med en ganske solid slump penger. Utfordringen med den at hvis en skal privatisere, så må en skynde seg. Fordi at om 10 år så sannsynligvis oljesektoren globalt mye mindre verdt enn den I dag. Så du vil ha solgt nå, du? Ja, I hvert fall de 15% ned til 51, så ingen grunn til at staten skal sitte med de 15%. Men da, det skal vi ta opp når Kjenseth kommer etterpå fra Venstre, for han har sagt akkurat det samme I avisa, så da tar vi det senere. Men takk skal du ha, Anders. Jeg bare fikk en melding fra Torsheim som ikke kunne komme allikevel, at Kina registrerer 220 elbusser om dagen. Elbusser gikk forbi andre busser I salg I Vesteuropa I fjerde kvartal. Dette elkjøretøy med mange brukstimer, og dette elkjøretøy som kjøpes inn I 10.000-vis av gangen gjennom flottekjøp. Dette en kraftig indikasjon på at fall I olje I transport kan bli bratt. Så da gjelder det å selge fort. Var din greie. Tusen takk skal du ha. Da du hovedpersonen. Hvor Bård Glad Pedersen fra Equinor? Du kan komme opp her nå. Du jo, Bård Glad Pedersen, du jo informasjonsdirektør I Equinor. Og sånn sett så jo du egentlig hovedpersonen her I dag, eller I hvert fall selskapet du jobber I. Og de siste rapportene til FNs klimapanel har gitt hele verden en marsjordre om å fase ut olje, kull og gass. Og fremtiden jo usikker, vi har hørt det her I dag, men det vi vet sikkert at man må forte seg å fase ut fossil energi. Og hvordan det da å være I et stort energiselskap som Equinor, og planlegge for en fremtid på en måte der klimatrusselen blir tydeligere, og det krav om at dere også må kutte utslipp bare øker og øker. Takk for det. Det et godt spørsmål. Jeg først si tusen takk for introduksjon og invitasjon, og at dere setter Equinor på dagsorden som dere gjør. Jeg også en representant for den
helt umulige informasjonsavdelingen som du snakket om I sted, så jo sjokkerende det I seg selv at jeg her. Den jo så stor, vet du. Men vi har sett I månedsvis at dette arrangementet skulle foregå, og vi har gledet oss til det, og da vi denne uka også ble invitert, så ble vi veldig glad for det. Vi hadde jo bare tenkt å snakke om eierskap, og det ville ikke dere snakke om. Vårt utgangspunkt, det at vi står foran den største omstillingen I moderne energisystemer som verden noensinne har sett. Helt transformasjon, altså. Store endringer. Hvordan det å være Equinor da? Jo, da må vi forholde oss til at noen mål må oppnås gjennom den omstillingen. For det første, at vi nødt til å nå klimamålene. Vi må ned til netto null utslipp. Det ingen I ledelsen I Equinor som I tvil om det I det hele tatt. Dette vi nødt til. Samtidig så må vi produsere nok energi til de som I dag har energi, til de som I dag ikke har energi, til 2 milliarder flere mennesker I verden. Og vi nødt til å løse begge de utfordringene på en gang. Og hvordan kan vi da forholde oss til det? Vi har lagt frem ganske, vil jeg si, ambisiøse planer de siste månedene, og hvis litt forenklet, så kan man si at det handler om to ting. For det ene, kutt våre egne utslipp. Bunnplanken I Parisavtalen, alle har ansvar for sine egne utslipp, kutt de. Vi har sagt at I Norge så skal vi kutte utslippene fra produksjon ned til nær null, innen 2050. Det ikke mulig noe annet sted I verden, delvis fordi at, blant annet fordi at klimapolitikken I Norge virker, så kan vi få til det. Vi skal ha karbonnøytrale globale operasjoner, som betyr at vi skal kutte utslipp fra all vår virksomhet, og det vi ikke klarer å kutte, skal vi betale offsets for, men, bidra til negative utslipp. Hadde alle selskaper gjort dette, men si det at hadde alle selskaper gjort dette, alle land, alle selskaper, så hadde dette... Men det vet vi at ikke de gjør. Men om 15 år så vil også Equinor være et oljeselskap, og hvis dere ifølge planene, så vil dere produsere mye mer olje og gass enn fornybart, også om 15 år. Ja. Går dere fort nok frem da? Den andre delen, liksom, den første delen av kutt for egen utslipp, den andre delen, at vi skal endre selskapet I takt med endringene I samfunnet, og vi skal bidra til de endringene I samfunnet som vi trenger. Vi har nettopp sagt at vi skal redusere intensiteten I utslippene fra den energien som vi produserer, inkludert forbruket. Det skal vi halvere frem mot 2050. Men halvere frem mot 2050 må vi snakke litt om, for det var en av de tingene vi var inne på I går. I 2050 så må det vel egentlig være netto null? Ja, vi må ned til netto null. Mm. Det må vi. Og endringen kommer til å skje med ulik hastighet og på ulik måte I ulike sektorer. Så I 2050 sektorer. Dere netto null? Altså, I 2050 så skal vi halvere intensiteten I all energi. Men det kommer til å skje litt ulikt, for jeg helt enig I det som Bjartne sier om bilparken som kommer til å bli elektrifisert. Det helt nødvendig. Alle biler må bli elektrisk. Busser I Kina, helt strålende. Alt som kan elektrifiseres, bør elektrifiseres. Tung skipstransport, langdistanse flytrafikk, tunge industrielle prosesser kommer til å ta lengre tid. Men hvis vi snakker om dere da I 2050, det nok å ha bare halvert innen 2050? Det vet vi ikke helt. Men hvis det skal være netto null I 2050 I verden? Nei, men det vet vi ikke helt. Det kommer an på hvor godt vi lykkes med å få til negative utslipp. Og det kommer negative an på, utslipp kjempedyrt. La meg nå svare på et spørsmål. Mm. Det kommer an på hvor godt vi lykkes med å få til negative utslipp, og det kommer an på hvor godt vi lykkes med å gjøre endringer I de ulike sektorene som påvirker dette. Jeg vil ikke ha undervurdert hvilken endring det av Equinor å si at vi skal halvere utslippene. Det en gigantisk vekst innenfor fornybar energi, det en lavere oljeproduksjon, og det vekst innenfor karbonfangst og lagring, og hydrogen helt uten utslipp. Men vi vet ikke sikkert om det nok, og det derfor vi sier at vi skal gjøre det med minst 50%. For hvis vi lykkes med å gjøre dette raskere, samfunnet går raskere, så skal vi også gå raskere. Men vi peker en retning som kommer til å endre vårt selskap helt fundamentalt, og kommer til å bidra til at vi skal være en del av løsningen for å også løse klimautfordringen. Men da kan jo dere komme hit hvert år, så kan vi ta den I gjennomgangen hvert år, og så kan vi trekke og se hvordan det går. Ja, nei, vi møter opp der vi blir invitert, så vi kan gå om hvert år. Veldig, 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 veldig bra. Ja. Så da kan vi gå videre på dette med at
Equinor selger veldig mye av sin olje og gass til EU, og der skjer det jo veldig mye akkurat nå. Hvordan, vil det, altså, hvordan påvirker det selskapet ditt eller der du jobber? Nei, det jo veldig bra at man har en offensiv klimapolitikk i EU. Og det at Norge tilknyttet den klimapolitikken en del av det som gjør at vi kan kutte utslippene så dramatisk som vi skal på norsk sokkel. Og vi mener jo at før, og det mener jeg egentlig ble understreket litt av det Bård Land sa, at det en mengde av tiltak som må til, men det må også noen tiltak på etterspørselssiden for å redusere etterspørselen etter fossil energi, og da må du fremskaffe alternativer. For oss er det jo et spørsmål om hva med gass. Vi selger gass til Europa gjennom et rørnettverk, så det ikke så mange alternativer hvor skal den gassen gå. Da vil jeg si at det her er den ulike fasen av det. På kort og mellomlang sikt så kan gass være en veldig viktig del av løsningen for at EU skal klare å kutte sine utslipp. Storbritannia har jo de laveste utslippene siden dronning Victoria regjerte på 1800-tallet, fordi at de har faset ut kull. Hvordan men EU skal også fase ut sin, ja, men de skal sin gass. Også, ja, men de trenger jo å fase ut kull. Og gass. Alt for mye kull i deres energi. Men da snakker vi om gassen. Vi snakker ikke om kullet, men vi snakker om gassen. Jeg spurte hva som påvirker det Equinor at dere selger mye gass til EU som ikke de lenger vil nødvendigvis ha. Nei, men på kort sikt, på mellomlang sikt, så kan gass være en veldig viktig del av løsningen for å kutte utslipp. Men, og det også men viktig, EU sier også, selv at de vil fase ut gass. Ja, så bare legge til et element. Det at til fornybar energi så trenger du mer, fordi at fornybar energi har ikke den samme stabiliteten. Norge er litt spesielt med vannkraft. På lengre sikt så må også gass komme uten utslipp. Det grunnen til at vi satser på karbonfangst og lagring. Vi holder på nå med en brønn ute i Nordsjøen, der vi tester om et reservoir som tidligere har gitt olje og gass, kan lagre CO2, ikke fra vår virksomhet, men fra sementfabrikker, fra avfallsforbrenninger, fra andre industrier som har ingen andre muligheter til å kutte utslipp. Der heier vi på dere og håper at dere lykkes. Hvis vi lykkes med det, så kan vi også lykkes med hydrogen. Bruk den infrastrukturen vi har til å selge energi som kan lagres, som kan fraktes, og som helt uten utslipp. Siste spørsmål som jeg avtalte at du skulle få svare på i dag, det den som skal slokke lyset på norsk sokkel, ikke født, sa Erna Solberg høsten 2018. Du enig med Solberg i det? Ja, det enig. Men norsk sokkel kommer til å endre seg veldig de neste årene. Vi skal jo kutte utslippene, men over litt tid så er det også sånn at produksjonen kommer til å falle. Så vi tror at hvis vi fortsette å investere i å få ut så mye som vi kan fra de feltene vi har. Hvis vi fortsetter å lete og gjøre funn, så kommer produksjonen i Norge til å være halvert frem til 2050. Men 2050, da skal det være netto null. Ja, det skal være netto null. Men jeg tror ikke, jo, men jeg tror ikke det noen som mener at vi ikke kommer til å trenge noe olje og gass i 2050. Det kommer vi. Det er en endrings... Altså, olje, kull og gass til sammen er 80% av verdens energiforsyning i dag. Det synes jeg vi tar en egen klimafokus på hva man trenger i 2050, men tusen takk skal du ha. Men du, kan jeg få lov å si en ting om fornybarsatsingen? Ja, du kunne jo snakke om det da vi snakket om kull og gass i sted, men det er greit. Men jeg har en som skal gå snart, så du får komme opp igjen. Men siden du sa at vi var hovedpersonen og alt det der fine... Ja, men du får si på veien ned. Kom, Kjenseth. Du skal jo gå og overta et hus, har jeg skjønt, så du må ha med kjappe seg. Kom igjen, en setning. Jeg har lyst til å si at det er en gigantisk industriell satsing som skal foregå innenfor fornybar energi i Equinor de neste årene. Vi skal tidoble frem til 2026, og så skal vi 30-doble frem til 2035. Og Bjartnes kalte det en 8-8-næring. Vår kapasitet skal være 12-16 gigawatt. Inkludert eierandelen i Scatec Solar? Riktig, og hvis du legger til grunn at vi har cirka halvparten av hvert prosjekt, som er helt vanlig, så er det 30 gigawatts prosjekter som skal bygges ut. Vi har 1600 vannkraftverk i Norge. Deres samlet kapasitet er 30 gigawatt. Det skal vi bygge ut de neste 15 årene. En tung industriell satsing som vi håper å lykkes med. Den heier vi på. Hele veien herfra til banken og oljefond og hele pakka. Tusen takk. Takk skal du ha.
Da skal du komme inn, Kjetil Kjenseth. For du sitter jo på Stortinget for Venstre, og ikke nok med det. Du også leder i energi- og miljøkomiteen på Stortinget. Og Equinor investerer og planlegger for at selskapet også i 2050 skal ha en betydelig produksjon av olje og gass. Hvordan harmoniserer det, synes du, med målene i Parisavtalen? Nei, det harmonerer dårlig det. Vi har dårlig tid, så vi må omstille og få ned utslippene. Så da må vi få opp fornybarandelen. Og det en stor diskusjon for Norge nå. Skal vi satse alle kort på Equinor, eller skal vi bruke noe av den kapitalen vi kan høste til å slippe til andre aktører og annen type teknologi og få konkurranse? Hva ville du ha gjort? Jeg har jo sagt at vi kan selge oss ned i Equinor og bruke den kapitalen. Jeg sa det i mars i fjor, da kunne vi tatt inn opp mot, hvis vi hadde maksa inn på topp i 2019, så kunne vi tatt ut 200 milliarder. Hadde vi solgt i dag, så kunne vi tatt ut under 50 milliarder. Men det viser litt av det risikobildet vi inne i. Ja, den finansielle risikoen. Finansielle risikoen også i det. Så jeg har jo pekt på en sånn kombinasjon av en Ørsted-modell og en privatisering over tid. Men også, jeg tråkker mest i altså elektrifiseringen og jobber mest med det, og det er så Venstres rolle. Vi kunne valgt å lage veldig mye husbråk i regjeringen, i flertallsregjeringen, og satt grenser for letevirksomheten og knappet til på oljeskatteregime og som gjort de begrensningene. Vi har jo valgt å bruke vår energi på fremtiden, den fornybare delen, og da må vi ha instrumenter og virkemidler, og det er, altså klimarisikoutvalget et eksempel på det, Nysnø et annet eksempel på det, vi har buffret opp Enova, forvaltningsplanen kommer nå for det, som de neste frem til 2030, og klimasats et eksempel på det. Og så må vi nå begynne faktisk å ta noen seriøse valg etter at Greta Thunberg på en måte har satt verden litt på huet. EU har sagt at vi skal trå til skikkelig, og de har jo også begynt nå å snakke om å skru til på gass, som Bård Land sier, altså, nei, som Equinor sier. I 2040 så er det ikke sikkert at den norske gassen har så særlig stor verdi lenger i den form den i dag. Men det klart, Equinor har også noen muligheter, karbonfangst og lagring, havvinden og hydrogenen. Så jeg er villig til å gi Equinor litt tid til. Men det er også mulig å veksle inn kapitalen og sette inn i andre. Altså, vi er jo heldig stilt. For det som man kan gjøre hvis man ikke da, det skal noe til å selge seg ned i Equinor. Det er noe med at Equinor det samme som Nidarosdomen, men det vanskelig liksom det nasjonalt. Men så det dette med, kunne man i stedet for ha krevd et større utbytte, og sagt at enten så putter dere pengene i fornybare prosjekter, eller så krever vi vår andel ut av... Ja, det er også en vei videre. Det er klart, som Åge Borkring sier, at det litt tøyset rundt dette her, så jeg har ikke akkurat fått veldig mye. Det bidro ikke til noen stor debatt, det jeg sa. Nå har Kari Elisabeth Kaski sagt at vi skal ta ut utenlandsdelen. Og det noen elementer i tida nå som begynner å gjøre at vi diskuterer det her. Og det tvinger seg i større og større grad fram. Men jeg synes jo som folkevalgt politiker at det her er jo det er så stort at det må vi ha en debatt både om Equinor, men aller mest om hvordan vi skal greie den klimaomstillingen. Men så er det sånn at eierskapsmeldingen skal behandles av Stortinget nå i mars, og der står det lite om Equinor, og så vidt jeg skjønner er det også lite som kommer i merknadsform og i forslag der. Kan jeg jo snike meg unna? Jeg sier at det ligger i næringskomiteen. Ja, det kan du snike deg unna, men det kan man ikke i all evighet. Nei, jeg kan ikke det. Nei, da, det her må vi ta på større alvor og diskutere det her, og hvordan staten skal opptre som eier. Og det her det handler jo ikke bare om Equinor, for det handler jo også om Statkraft, som jo er et annet, eller som er fornybar selskap, som også er mye ute i verden, og kan møte på noen av de samme utfordringene som Equinor har møtt på, knyttet til menneskerettigheter og utvinnelse av ressurser som skaper konflikt. Så det er også relevant. Ja, en ting til. For å få litt fortgang på denne omstillingen i Equinor, kunne man da sagt at det er slutt på å lete etter olje og gass i andre deler av verden. Ja. Alt som nå skal investeres, det må skje i prosjekter som bidrar positivt til klimamålene og ikke omvendt. Ja, så det er en mulighet å gjøre det. Og jeg har også vært inne i og vurdert det som Kaski sier, og bare rendyrket det her på norsk sokkel. Så det synes jeg også en debatt som vi bør akselerere, da. Ta de diskusjonene. Klart, altså
Australia, Australbukta og Brasil som de nærmeste eksemplene har jo vist også dilemmaene vi stadig vekk blir satt opp I. Ja. Og de må vi også få en større diskusjon om, som mer knyttet til utenrikspolitiske dilemmaer. Og det også en grunn til å diskutere den eierskapsrollen da. Og på et eller annet tidspunkt så møter vi politiske utfordringer I dette her og nå har vi hatt 20 år med en eventyrlig vekst for Equinor og store inntekter til staten og vi har som I liten grad slipper å ta stilling til det det dilemma det møter oss vi får det vi får det på en måte tilbake I ansiktet på et eller annet tidspunkt om det blir de neste 2 årene, eller om det blir om 10-15 år. Men jeg tenker at vi kunne egentlig fortsatt den debatten hvert halvår fra nå av, og så egentlig bare fullt... I hvert fall hvert år, Ja, minst. Det tenker jeg minst, ja. Fordi at her det mye, veldig mye penger I omløp som enten kan plasseres sånn at man når målene, eller så kan de plassere det et sted der man ikke når målene så godt. Ja, nei, jeg mest opptatt av de kapitalmulighetene vi faktisk har. Med det her. Vi har gjort noen gode valg med oljefondet, eller med statens pensjonsfond utlandet, og de har jo gått inn I en del miljø- og klimaprosjekter de. Klimarisikoutvalget har gitt oss en god vei videre, og Nysnø også et virkemiddel som hjelper oss fremover, og jeg har tråkket litt rundt I Brussel og sånn var der den uka som britene reiste hjem og Green Deal liksom ble virkelig lansert. Det var litt, nesten litt paranoid å være der akkurat den uka, men det gjør også til at EU ser mot Norge. Vi har gjort noe som de har lyst til å se nærmere på og lære av. Så vi har stilt oss bra I Norge og vi har mye å bidra med. Og det klart hva vi har gjort I Norden også. Statkraft, Vattenfall, Fortum, Ørsted. Vi har mye å spille på, og det kan hende at vi skal bruke noe av våre naboer også til å se på muligheter. Så blir det spennende å se hvilken vei Storbritannia går med Brexit. Altså Nordsjøen ligger mellom oss, og det kan hende også at den Storbritanniens uavhengighet, men de har også gjort mye på klima de siste årene, og den omstillingen de har holdt på med. Så det er mange veier å gå her da, og det en fantastisk spennende periode I politikken å være I. Og debatten må bare øke, og den offentlig informerte samtalen om dette må økes betraktelig. Ja. Så tusen takk for at du kom, god tur videre, og velkommen tilbake hit, Kari Kaski. Supert. Da bare røsjer vi videre, for her sitter jo all den politiske makten, vet du. Venstre, SV, Arbeiderpartiet, mye, mye her. Så det, du sitter jo da på Stortinget for SV, og du sitter I finanskomiteen, og har møter på de spørsmålene her veldig ofte. Og som vi nevnte I sted, Equinor investerer og planlegger for at selskapet også I 2050 skal ha betydelig produksjon av olje og gass. Hva tenker du om det? Nei, jeg synes jo det veldig svagt av Equinor, rett og slett. Og selv om talepunktene til Equinor sin informasjonsavdeling på sett og vis har blitt oppdatert, så de fortsatt skremmende like det som vi møtte når jeg var I Natur og Ungdom på 2000-tallet. Og jeg tror liksom at erkjennelsen av hvor raskt energimarkedene akkurat nå endrer seg, ikke sunket helt inn. Og på et vis så får liksom, Equinor har sine planer. Det jeg synes mer interessant å diskutere for å sette og vise hvordan skal den norske stat og vi som politikere forvalte det her. Hva norske stat og fellesskapet mest tjent med fremover? Og det klart når vi eier 2/3 av Equinor så må vi tenke gjennom om vi, på hvilken side av historien vi skal stå I, og på hvilken side av dette energiskiftet vi skal stå I. Og jeg synes det lite å hente, det lite interessant, og det antageligvis forbundet med ekstremt høy risiko av ulike grann, å være så tungt, eie et selskap så mye, et så stort selskap, som fortsatt skal ta en så stor del av på en måte olje- og gassmarkedet, I stedet for å være på en måte investert I og ta en del av den delen av den her energiomstillingen som kommer til å vokse. For sant, dette så enkelt som at fornybar energi det som kommer til å være markeder I vekst fremover, olje og gass det som kommer til å være markeder som reduseres fremover, og det skjønner jo også aksjemarkedet akkurat nå, finansmarkedene og selv de mest hardbarka kapitalistene forstår det, da tenker jeg at vi også, den norske staten, må forstå det. Men Jim Cramer, som en investorlegende som moro å følge på både TV og YouTube, hvor man enn finner han, han sier jo det at I'm
done with fossil fuel. I'm just done. Og så forklarer han det med at dette den nye tobakken. Og så sier han også at unge forvaltere, de vil jo ikke investere I oljeaksjer. De ikke interessert I å høre hvor mye de verdt en gang. Eller om aksjen går opp eller ned. For de skal ikke ha noe med de å gjøre. Og dette møter jo andre som og andre som går rundt og snakker med finansnæringen mye stadig oftere. Har dette seget inn hos Equinor? Nei, jeg tror jo ikke det I realiteten, ikke sant? Men det som enda mer alvorlig at det har jo ikke sunket godt nok inn I norsk politikk og I norske forvaltninger. Og det klart, Norge et oljeland. Vi vokst opp, sånn som vi fikk høre fra Åge her, med Statoil som en viktig del av den nasjonale eposet vårt på mange måter. Og det vanskelig for oss som nasjon å ta innover seg det store skiftet som på gang, og hvor raskt det skjer da. Så jeg litt sånn opptatt av at vi ikke blir sittende igjen nå på sånn som jeg formulerte det jeg følte meg I slaget med skjegget I oljebrønnen for fremtiden vi nødt til å se hvordan kan det norske stat og fellesskapet få ta del I den enorme veksten som kommer til å være I fornybar fremover og det gjør vi bare ikke med Equinor sine planer ikke sant? Da vi tungt investert fellesskapet I planer som kommer til og begrense seg veldig raskt, og et marked som faller veldig raskt. Jeg tror det uklokt, jeg tror det risikofylt for fellesskapet og den norske stat, og da bør vi som politikere nå diskutere I fullt alvor hvordan skal vi nettopp håndtere og møte den situasjonen, og det må få konsekvenser for hvordan vi ser på Equinor, og hvordan vi skal forvalte det eierskapet. Men det har jo vært sånn, for de som har følt med I politikk I mange år, så har det vært litt sånn nervøs at politikken har ikke skulle blande seg så mye inn I Equinor. Men man har jo, altså, hvis man går de ordinære kanalen, så kan man jo gjøre mye gjennom generalforsamling, og man kan gjøre mye politisk, selv om man ikke på en måte skal inn og detaljstyre I det daglige. Du enig med meg at det har vært, virket som at det har vært vrient frem til nå? Ja, og det klart, altså SV jo et parti som tradisjonelt har tatt ordet for mer aktivt eierskap. Ikke sant? Vi uttalte oss veldig kritisk til den gangs Statoil sine investeringer I oljesand, blant annet. Historien har jo vist at vi hadde rett I så måte. Og så tror ikke jeg, ikke sant? Jeg tror vi har kommet til det tidspunktet nå, da, der vi ikke lenger, egentlig, det ikke så interessant å bare diskutere sånn, nei, ikke være I Australia, eller ikke være I det skittende prosjektet akkurat der. Vi må diskutere den overordnede strategien. Og så jeg opptatt av at vi må fortsatt sørge for at vi har et statseid selskap som tungt til stede på norsk sokkel, for det kommer til å være en liksom høstingsfase der. Det fortsatt viktig å ivareta det norske eierskapet og den tilstedeværelsen der. Men internasjonalt så det fornybar energi som kommer til å være vekstmarkedene. Jeg tenker at vi bør tørre å tenke litt større da, I den forstand at det lite logikk for den norske stat å være investert I olje- og gassprosjekter internasjonalt. Det ingen logikk å være det, enten det I Australia eller det I mer trygge markeder. Men det snarere mer logikk I å være investert I det fremvoksende markedene innenfor fornybar energi. Så dette det ditt parti skal prøve å få de andre partiene med på de neste... Åra. Ja, jeg håper absolutt det. Jeg mener at det haster, og at det bra at vi kommer I gang med denne debatten her nå, og at vi ikke blir redde for å diskutere det, sånn at vi bare ender opp med liksom støkurs, for det tror jeg blir en støkurs mot tap. Men du, vent litt før du går. Nå skal han den godeste Espen Barth Eide komme opp hit, men bare et spørsmål. Hvis dere ikke da får gjennomslag for oss å dele selskapet utenlands og norsk, kan det da være aktuelt å kreve et mye større utbytte av Equinor og putte dette inn I fornybare prosjekter? Ja, jeg tenker at altså, jeg litt sånn åpen for ulike varianter her, så det definitivt en modell som jeg åpen for. Og så tror jeg vi bare skal liksom, signalisere politisk til Equinor at liksom, på norsk sokkel så det høstingsfase vi går inn I. Mitt parti ønsker jo ikke å åpne for leting I nye områder, blant annet. Og det innebærer jo en begrensning og kanskje en litt raskere fall på den kurven som uansett vil komme. Det vil falle produksjonen på norsk sokkel, spørsmålet bare hvor raskt. Og så samtidig klare å bygge opp liksom, større fornybar divisjon og ta en større rolle I den enorme energiomstillingen. Takk for at du kom. Jeg tror finansministeren sitter og venter på det. På jeg må løpe. Bare for å si det, takk skal du ha, Kari. Applaus til Kaski. Fikk også inn en melding fra Andreas Thorsheim, som altså da ikke kunne komme der det står. Skift I verdsettelse. Strømselskapene I USA ble 26. februar for første gang mer verd enn oljeselskapene.
og kilden det Bloomberg. Så det skjer jo ting her, Espen Barth Eide. Det skjer utrolig fort. Jeg har bare lyst til at Kari Elisabeth og jeg sitter jo også sammen og tenker mye på dette I agendautvalget om grønn næringspolitikk, så, ja. Så vi prøver jo å utvikle noen fellestanker om, og I det så inngår aktivt eierskap, altså aktiv næringspolitikk, aktivt eierskap som en viktig del av svaret, og derfor så Hva legger du I det? Nei, da mener jeg at vi skal ikke selge oss ned, men vi skal bruke eierskapet både direkte I som eier, men også som partner. Fordi altså, vi jo veldig glad I Equinor. Det jo vår baby, det jo Arbeiderpartiet som fant opp hele greia I dyp konflikt med Høyre, som det ble nevnt. Jeg husker jo det fra mine tidlige AUF-år, at dette var jo en typisk krangel mellom AUF og unge Høyre faktisk, også med det Terje Osmundsens gjøkungen og sånn. Så vi glad I selskapet. Så innser vi at gjennom tenår og tidlig ungdomsår så var de litt ute å kjøre. Nå under Eldar Setres ledelse mener jeg liksom at det et modent og godt barn da, av sosialdemokratisk politikk. Og det mener jeg virkelig. Og da mener jeg at akkurat som Founding Fathers tenkte på 70-tallet, at dette skulle være et instrument, det skulle ikke bare være et selskap som vi tilfeldigvis eide, for det hyggelig å eie noe som verdt noe, men det var et instrument for en oppnå noen samfunnsmål. Og har jo nevnt dem, men nå har jo liksom samfunnsmålet endret seg litt. Ja, det jo akkurat det jeg vil frem til. Altså, ja, hvis jeg fikk en setning til, så ville jeg sagt akkurat det. Da var samfunnsmålene var å som bygge opp en stor oljesektor, men samtidig sørge for ringvirkninger for leverandørindustri, for norsk kompetanse, norsk eierskap, avskaffing til fellesskapet. Det var de samfunnsmålene som ble satt I Stortingsmelding 25, altså 73-74, i oljebuden og sånn. Nå har vi jo helt åpenbart et nytt samfunnsmål, og det hele poenget. Nå skal både vi og hele verden over I nullutslipp, eller over I netto null, karbonnøytralitet. Vi skal tilpasse oss til et marked som endrer seg kolossalt fort I Europa, I USA, etter hvert også Kina. Kina skal inn I 14. femårsplan, 14. og 15. femårsplan. Jeg var nylig, før korona velmerket, var jeg nylig og snakket med dem. De som sitter og planlegger det. Masse fokus på fornybar, masse fokus på innovasjon, masse fokus på lagring. Det kommer til å bli en veldig annerledes verden på veldig kort tid. Ønsker jeg å bruke, og det svaret på spørsmålet ditt, at jeg mener at Equinor må være en viktig aktør I den omstillingen. De har muskler, ressurser, kompetanse til å gjøre det. Og jeg mener at vi skal erkjenne at det har skjedd mye bra I det siste med avkarboniseringsstrategi for produksjonen, med en bevissthet om man oppe fornybar. Jeg vil gjerne ha mer av det. Og jeg tror at staten både som eier og partner kan bidra til det. I stedet for å finne opp hjulet på nytt, så bruker vi det vi har til å sette det nye settet av samfunnsmål. Ikke sant? Når alt går på skinner, så kan liksom mor og far, staten trekker seg litt tilbake. Når vi skal nå inn I en ny strategisk nytenkning om retningen, så må vi litt mer inn og gi litt tydeligere signaler. Og da må jeg komme inn med dette spørsmålet, fordi at planene som Equinor har lagt frem nå, de viser jo at om 15 år så vil dette selskapet først og fremst være et olje- og gasselskap. Og I 2050 så skal de ha halvert utslippene de genererer selv, og de på en måte forårsaker ved å sende olje og gass rundt om I verden. Det nok, ja, de skal jo mer enn ha halvert utslippene de genererer selv da, I produksjonen. Ja, det skal de, men totalen. Ja. Men det klart, når du tar med scope 3 og sånn, så vi jo ikke der ennå. Nei, der tror jeg vi må ha enda mer ambisiøse strategier. Du var inne på Green Deal. Altså, akkurat der enig med Kari Elisabeth. Vi må hele olje-Norge må ta inn over seg hva de sier. De sier jo at de skal slutte med gass. Og de skal ikke slutte med gass I morgen. EU, ja. Så vårt primærmarked, eller nest tilnærmet eneste marked for gass, sier offisielt, muntlig og skriftlig om og om igjen at vi skal altså, ja, vi skal kutte ut kull først, men så går flammelyset mot gass, og da må det enten ha blitt hydrogen eller noe annet nullutslipp, eller det blir noe birkegass. Så det, vi kan ikke liksom late som de ikke sier det, og liksom si, nei, vi ikke hører, liksom, liker ikke. Vi må på en måte forholde oss til det som en realitet, men det kan vi også gjøre noe med. Det kan være et argument for karbonfangst og lagring, det kan være å satse på både blå og grønn hydrogen, det kan være også å ha liksom realistiske planer som treffer det markedet riktig. Og der tror jeg at I så store brudd som det vi skal gjennom, så trenger vi både aktivt eierskap og et aktivt partnerskap med de store selskapene. Men dette jo veldig godt å høre, at man på vei inn I et mye mer aktivt eierskap I forhold til Equinor enn det man har. Men også si mye mer. Altså, vi skal ikke sitte, jeg tror ikke noe på at man skal sitte og detaljregulere enkeltbeslutninger. Det også dette liksom langsiktige mål. Det det styret skal.
Og hvis man hovedeier, så det gjerne det. Hvis jeg var privat hovedeier I et selskap, så ville jeg ment noe om det selskapet skulle drevet med. Det ofte derfor man eier. Og det tenker jeg kan være lurt å gjøre når man skal gjennom sånne store brudd. Også. Nettopp. På generalforsamlingen I 2019 så la to aksjonærer fram et forslag om at Equinor må avstå fra oljeboring I helt nye områder. Umodne områder og områder med høy økologisk verdi og så videre. Staten som majoritetseier stemte jo nei til dette. Kunne det utfallet vært annerledes om Norge hadde hatt en AP-lederregjering? Ja, det da sånn, ikke svare på hypotetiske spørsmål, men jeg mener ikke sant, poenget jo at man må lage seg en strategi, ikke sant, altså AS Norge, altså norske myndigheter, AS Norge bredt definert, herunder Equinor, ja. Må nå ha en sammenhengende strategi om hva som den store planen, og så avledet av det, hva gjør vårt største selskap? Og til det mener jeg altså mer aktivt eierskap. Jeg vil ikke da gå inn og forskuttere beslutninger, og særlig ikke ta tidligere tatte beslutninger om igjen, men jeg tror det den type diskusjon man kommer til å trenge. Mm-hmm. Hvordan kommer det til å samarbeide I den nye regjeringen som muligens kommer? Ja, vi godt I gang. Ja, vi sitter dere lager planene. Ja, vi holder på med det. Mm-hmm. Bare et siste spørsmål, Espen Barth Eide. Det det en veldig inspirerende diskusjon, fordi at vi da på en måte enige om Vi enige om at vi uenige om en del ting. Altså, vi for eksempel ikke enige om... Altså, det uenighet om sluttdato. Arbeiderpartiet vil ikke ha sluttdato. Vi vil ha startdato for nye næringer. Og så videre, ikke sant? Men det en del ting vi enige om, og det for eksempel mer aktivt eierskap, mer aktiv næringspolitikk, en mer aktiv tilretteleggelse, fordi en del av de nye tingene som kommer til å lønne seg, lønner seg ikke på dag 1. Det lønner seg ikke I markedet akkurat nå. Så du må legge til rette, og det ikke bare å gi penger, det også mål, forbud, påbud, reguleringer, endring I skatter, skattelette. Altså du setter sammen en pakke som gjør at Norge kan bli en vinner I en omstilling som helt sikkert skjer. Fordi at det du ikke sant, Europa kommer nå voldsomt. USA, mye bedre enn sitt rykte. Altså, Trump bidrar ikke særlig konstruktivt, men mange av de statene hvor det bor mennesker, som det mennesker I, som cirka 15 stykker, og hvor det en økonomi, gjør jo masse. Altså, California, Washington og New York og sånn, de gjør masse, og derfor går utslippene I USA kraftig ned, for tross at ideologien at de burde egentlig gått opp, så går de ned, og nå så kommer Kina, det kommer til å skje ting. Valget vårt ikke, vi kan ikke melde oss ut av den utviklingen. Men vi kan derimot prøve å si at vi skal være tidlig og ikke sent I den utviklingen. Og da vi kanskje in the best of times. Vi har godt med ressurser, vi har en sterk stat, vi har vilje til styring. Vi har litt slapp de siste 6,5 årene, men som generelt sett så har vi det. Høyre invitert til å være med her I dag, men ingen av de kunne, så ja, vi har erfaring med. Vi får få svare neste gang. Vi har, som nettopp oljepolitikken viser mer enn noe, så har vi dokumentert erfaring på at man kan sette mål for mange tiår frem og oppnå dem. Gjennom et langsiktig partnerskap mellom stat og marked. Så mer statlig, eller mer på en måte stødig hånd på skuldra til Equinor de neste årene, det det som... Vennskapelig og kjærlig hånd. Ja, som sånn, leder, er det med ungdommer. Leder babyen videre I tilværelsen. Ja. Ja, men tusen takk skal du ha, ja. Espen Barth Eide. Velkommen igjen. Takk. Så det deg, Aril Hermstad. Anders, kunne du ha gått ned og funnet de rapportene og så bare så klar når vi ferdig klokka 10? Der nede I, ja, sånn at folk får med seg notatet vårt. Aril Hermstad, du inntil videre da, altså nasjonaltalsperson I MDG, og I tillegg så du da byråd for miljø og samferdsel I Oslo. Og hva tenker du når du hører de andre partiene her, og at de har lyst til å ha litt mer statlig eierskap, og kanskje selge seg ut av, som Venstre, selge seg ut av utlandsvirksomheten til Equinor? Hva tenker du om dette? Jeg tror jo spørsmålet ikke... hvilken strategi man skal velge for eierskap og aksjeutbytte og den type ting. Spørsmålet må jo være hva vil vi? Hva det vi skal oppnå? Og det jeg savner litt en helt tydelig beskjed om at Statoil eller Equinor, som de jo helt uriktig har skiftet navn til, for det fremdeles sånn at i formålsparagrafen, I vedtektene til Equinor, så står det at selskapet skal drive med petroleum. Det nevnes kun petroleum eksplisitt. Det nevnes også andre energiformer, men det kommer liksom veldig til slutt. Så det jo det første vi må gjøre. Altså vi må endre rett og slett vedtektene til Equinor og si at det skal være et energiselskap, og I min drømmeverden så skal vi si at det skal være et selskap som står for selv med på overgangen fra petroleum til fornybare næringer. At det rett og slett formålet med selskapet. Det første vi bør gjøre å gi selskapet en 4-5 år på å selge seg ut av alle de eventyrene og de litt lite lønnsomme eventyrene de har holdt på med I utlandet. Det bør være en helt konkret tidsfrist. Hvor kjapt skal det skje? Vi skal bare slutte med det.
Og så bør man også slå fast at på norsk sokkel så handler det om høsting, og ikke nyleiting. Og om man eier 67% av aksjene, eller om det nødvendig å eie 100% av aksjene for å få det til, det ikke så opptatt av. Jeg mener, men vi må som politikere være helt tydelige på at det ambisjonen med Equinor. Det derfor vi kan. Og det det som også står i forhold til det som vi skal gjøre i dette tiåret. Det tiåret her helt avgjørende for klima. Og jeg vil si at det mer avgjørende for klima, hva vi gjør med Equinor, enn det på en måte det som Arve Johnsen gjorde på 70-tallet, som selvfølgelig var veldig viktig og visionært, men vi må ha en samme type tenkning rundt det vi skal utrette med selskapet de neste 10 årene, som Arve Johnsen hadde i 1972. Men hvis du ikke klarer å gjennomføre hele masterplanen på en gang, kan det da være aktuelt å kreve for eksempel et større utbytte av Equinor, hvis ikke de endrer kurs og pløyer alle investeringsmidlene inn i fornybart? Ja, det klart det. Altså, man kan alltid diskutere hvis vi ikke får det akkurat sånn som vi vil i det grønne. Det er mye som tyder på det foreløpig. Altså, i Oslo synes vi et eksempel på det motsatte. Altså, vi fikk veldig mye sånn som vi ville det i første 4-årsperiode, og det gjorde at vi doblet oss ved neste valg. Og det tenker jeg også at i en regjeringsforhandling i 2021, så kommer vi til å være ganske tydelige på hvilke prioriteringer vi har. Og da er det å se på hva vi gjør med Equinor en av de aller viktigste tingene. Og så, som sagt, jeg vil ikke være imot den strategien du sier, men først må vi bli enige i de som skal eventuelt danne regjering, at dette er noe vi ønsker, at det er det som er målet med Equinor. Hvis ikke vi klarer å bli enige om det, så kan man jo diskutere alle mulige andre strategier. Noe jeg føler vi egentlig de andre partiene, eller de andre miljøpartiene til nå har vært ganske gode til, er nettopp å lage sånn, ja, hvis ikke vi får det sånn som vi vil, så kan vi prøve å gjøre det bittelitt mindre ille. Tror du ikke det skyldes simpelt enn at det er veldig vanskelig å gjøre alt dette på en gang, som du har lyst til? Ja, men det kan vi bare være helt enige om alle sammen. Det er veldig, veldig vanskelig å se for seg at vi skal oppnå 1,5-gradersmålet. Det er supervanskelig, og 2-gradersmålet er heller ikke noe enkel rett frem greie, men vi må jo som politikere faktisk begynne å legge opp til en politikk som fører oss dit vi vil. Og det vi alle sammen ønsker, det er å løse klimaproblemet. Og da synes jeg vi bør ikke ha sånne diskusjoner hvor vi tillater hverandre å snakke opp hvor mye olje og gass er det plass til i 2-grader-scenariet. Jeg synes det er det vi hele tiden holder på med. Ja, men det er plass til mer, så vi kan levere, og vi kan være den siste selgeren på markedet for olje og gass. Og det, jeg mener vi må legge bort alle disse bortsnakkingene så fort som mulig. Mm. Det er en ting. Norges dyreste fadese, skrev DNs finansdirektør Terje Erikstad om de 800 milliardene som Statoil Equinor har investert over 18 år i utlandet, og som har gitt minimal avkastning. Og særlig har investeringene på landet i USA påført Equinor og oss da, som eier store tap. Og det er jo grunnrente, det er jo pengene man bruker til å investere, er jo oljen og gass man pumper opp på norsk sokkel. I stedet for å gi det til utbytte eller inn på oljefondet, så tar man det da med seg ut i utlandet og investerer. Og det har gitt minimal avkastning og blir karakterisert som Norges dyreste fadese. Dette er jo på en måte noe som krever litt rask handling. Mm. Hva vil du gjøre hvis du kommer inn i regjeringskontorene? Nei, jeg tror at en av grunnen til at dette skjer er jo at vi har en tradisjon for at man er ganske tilbakelent, sant? Når det gjelder eierskapet. Vi lar på en måte Eldar Sætre på lov til å definere strategien i veldig stor grad, og så sitter vi her og er litt sånn skuffet over at han ikke er mer ambisiøs, at for noen av de foregående talene har vært det, at liksom, nei, det er alt for sent og sånn. Og det kan vi jo gjøre noe med som politikere, og være veldig tydelige på hva er det vi vil at Eldar Sætre skal gjøre. Og det krever jo en annen tilnærming til det, og det er veldig mye som er kulturelt sett helt feil når det gjelder måten vi styrer det på. For eksempel ligger nå Equinor under Olje- og energidepartementet, i stedet for under Næringsdepartementet, som gjør at samrøret mellom, altså dette oljepolitiske konspirasjonsteoretiske begrepet som noen introduserte, altså dette komplekse, det er noe vi må gjøre noe med, og det er den enkleste måten å gjøre noe med det, og de som har ansvar for å gjøre noe med det, det er vi politikere, det er ingen andre. Bare et spørsmål om dette som Anders Bjartnes var inne på i stad. Jeg tenker at om 20 år, hvis mine barnebarn ser på dette, så vil de tenke, var ikke dette veldig rart? At man pumper opp olje, slipper CO2, så frakter man dette til et raffineri og får ordnet opp i det der og lager bensin og diesel av det, så frakter man den verden rundt og kjører den da inn på en bensinstasjon, og så må man kjøre dit for å få sitt drivstoff. Og da har man sluppet ut veldig, veldig mye CO2, og det har vært kjempedyrt. Tror du ikke at man etter hvert på en måte vil tenke at, og spesielt nå som Equinor eller andre vil også bygge vindmøller for å få da elektrifisert dette her,
Det virker så komplisert, og jeg tenker at mine barnebarn vil bare le av det og si at hva holdt dere på med? Dette jo veldig ressurskrevende, og dyrt og ødeleggende. Ja, det et generasjonsoppgjør, det vi står overfor. Det når til og med unge aksjemeglere, når til og med de unge aksjemeglerne først og fremst unge, og tenker at olje ut, slutt med det, så sier det noe om at dette handler om at kanskje vi som I denne salen her, meg selv inkludert, ikke helt representative for de folkene som skal leve her og styre denne jordkloden og leve med konsekvensen av det vi holder på med. Så jeg tror jo selvfølgelig de kommer til å le av dette, men du skal ikke dra så fryktelig langt ut av Norge heller for at folk ler av dette her, at vi skal ha flytende havvindmøller som skal altså da gi energi for at vi skal pumpe opp dette gammeldagse oljesølet I Nordsjøen. Altså vi gjør noe hypermoderne som helt verdensledende, og hva skal vi bruke de flytende havvindmøllene til? Jo, vi skal pumpe opp olje som vi skal da putte inn på biler som skal sløses, hvor energien skal sløses vekk. Og først og fremst problemet med olje og gass jo at det jo en gigantisk sløsing med ressursene også. Så det bare en tredjedel av den oljen du putter på tanken som bidrar til at du kommer deg fremover. Resten forurensning, bråk og sløseri. Ja. Et halmstrå som man ofte hører når man snakker med oljenæringen jo dette at man har jo gass som man kan da der man kan fange utslippet og man kan lage hydrogen av det som da blir utslippsfri. I California så ble 1 TWh av overskuddsstrømmen fra sol og vindkraft kastet I 2019. Det mye overskuddsenergi. Og hittil I år så farten på dette dobla I California. Og hydrogen fra grønn overskuddsproduksjon vil slå hydrogen fra gass på under et tiår, spår Bloomberg New Energy Finance nå I februar. Og det vil si at det kan skje før CCS I det hele tatt blir utviklet. Hva tenker du om et sånt scenario? Eller en sånn utvikling egentlig? Nei, vi nødt til å utvikle hydrogen som lagringsmedium, også fordi at vi ikke bygger ut nett raskt nok veldig mange steder I verden, så den teknologien bør vi få på plass. Vi kan også spare fryktelig mye nett på den måten og frakte det på andre måter. Også dette halmstrået til oljenæringen at vi skal lage hydrogen fra gass med CCS, det minner jo veldig om den diskusjonen vi hadde om gasskraftverket på Mongstad. At vi skal åpne et gasskraftverk som vi da skal rense CO2-en fra. Og alle her vet jo at det ble det ingenting av. Og vi har kastet vekk utrolig mye penger på den beslutningen. Det var en feil beslutning. Vi tapte penger både der og på Kårstø med å bygge disse gasskraftverkene. Og jeg stygt redd for at hvis vi lar oljeindustrien få lov til å selge dette narrativet, denne historien, så kommer vi til å kaste vekk fryktelig mye penger på dette også. Og vi kommet dit når det gjelder karbonfangst og lagring. Vi trenger det. Vi trenger det I Oslo, vi trenger det på sementfabrikkene, gjødselfabrikkene. Men vi må begynne å levere det, og ikke snakke om at dette skal være en løsning for oljeindustrien eller noe som kommer. Altså, dette vi nå nødt til å steppe opp. Vi nødt til å ta den investeringsbeslutningen nå, og vi må satse på å gjøre dette på industrien. Og så må vi glemme at dette her et halmstrå for oljeindustrien. Vi må ikke gå med på den delen. Der skulle vi selvfølgelig hatt flere som kunne nå ha motgått det, men dette her kan vi ta en diskusjon om senere, for vi skal ha klimafokus veldig mange ganger I år. Neste klimafokus, det blir 2. april, og da tema grønn ammoniak. Blir det vår neste store klimaløsning? Takk til alle innledere, og takk til alle ivrige publikummere. Ta med dere notatet vårt på veien ut, og tusen takk til Kavlifondet og på gjensyn.